Endelig kan vi si velkommen til Sjusjøen på denne vakre lørdagen. Det er sol og det er 6 behagelige grader, men været og da vinden har skapt litt trøbbel på morgenen og formiddagen her. Så det gjør at det er nye starttidspunkter på dagens sprinter. Kvinnene først 11:30 og så menn 13:50. Nå starter sesongen. Hei vloggen! Det var kleint. Jeg prøver en gang til. Hei vloggen, og velkommen til Sjusjøen! Hvordan nervene nå rett før sesongstart? Jeg en kald fisk da. Man skuler litt på hverandre, og det er ingen som egentlig har lyst til å vise kortene sine. Nå er det mer sånn at jeg setter en popcorn og ser på de som må kvalifisere seg. Oi, bom! Rolig tempo på Vetle. Hardt for meg. Herlig, du trenger ikke å klemme, så det er jo nå sesongstart. Ja, jeg fikk jo tyn fordi jeg sa at du var fin på håret i dag. Så måtte bare med en gang fokus. Takk. Nå trent rumpa nå da. Altså, Lindmo, er det ny Lindmo, eller er det... Jeg sa hva skal jeg si, jeg prøver en gang til. Jeg kunne aldri hatt vlogg. Ja, altså jeg er ikke så usikker på det. Jeg tror faktisk blogg kunne funket for deg, Marte Olsby Røiseland. Men når du ser rundt deg nå på vakre Sjusjøen, så tipper jeg både du og jeg er glad for at du er vår ekspert i vinter. Ja, jeg føler meg litt mer komfortabel i den rollen her, så jeg tror det er det beste for alle. Og så er det sånn, Marte, at nå er det altså en vinter som ligger foran oss med høydepunkter som perler på en snor. Hvordan kjennes det? Ja, det er så deilig å være i gang igjen. Jeg kjenner jeg gleder meg lenge. Nå er vi her, det er sol, det er sesongstart, og vi har hele vinteren i vente, så dette må bli bra. Det må bli bra, og så er det sånn da at vi kommer til å snakke mye om vær, for det gjør vi alltid når det er skiskyting, og det blir mye snakk om denne her også, for det har vært en litt sånn turbulent værmorgen. Du prøvde deg ut i løypene her, Marte, men det lyktes du ikke med. Nei, jeg gjorde ikke det. Vi kom hit, og da var det ganske storm faktisk. Det blåste skikkelig, og det ble jo utsatt start, så det var litt sånn spenning i lufta, og jeg prøvde meg ut i løypa, men den var helt isbelagt. Så jeg måtte faktisk kjøre om løypa igjen, så jeg fikk bare prøvd meg i oppvarmingsområdet, så jeg fikk ikke gått løypa, men jeg tror det har blitt ganske bra nå. Vi krysser fingrene for at alle som har vært i sving har fått gjort det de skulle. Dette har vært en travel formiddag for mange, Hanne Skjellum. Eller arrangøren og arrangementet her i morgentimene? Nei, det var som du sier ganske hektisk. Vi kom ned på stadion og så reklameskilt som hadde falt over ende. Det var mønepanner som var på vei ut i løypa. Og det var rett og slett mye vind. Kraftig vindkast på godt over 20 sekundmeter. Som har gjort at vi må gjøre noen tiltak. Ja, hva slags tiltak har dere gjort for at dette nå skal være trygt for utøverne? Vi har snakket med Meteorologisk institutt, som har sagt at vinden løyer nå i 11-12-draget. Det vil fortsatt være mye vind her, så det vil nok bli noen bom og en del straffedunder som skal gås. Men vi har tatt ned en del reklameskilt. Vi har droppet mønepanner og brukt blåspray, og dette går på sikkerheten til utøverne, så den skal være ivaretatt nå. Og som sagt så vil det være litt bomming, men vi skal få til 2 fine konkurranser her i dag. Det er jeg helt sikker på. Takk skal du ha. Litt bomming, det skjer jo både i vind og ikke vind. Det, Ola, hvordan er forholdene på standplass nå? Ja, det er litt skiftende da, men jeg synes det er overraskende bra her. Altså, det har roet seg veldig, men det har kommet et par sånn skikkelig vindkuler, så jeg liksom må holde fast kikkerten, holde fast meg selv her nesten. Men når vi ser på vimpelen der nå, så er jo rimelig reit. Akkurat nå kommer det ganske kraftig vind, litt skrått bakfra, fra venstre. Her er det plutselig 4, 5, 6 knepp, og så har det vært ganske stille. Skiftende vindforhold, men det er ikke noe problem sånn skyttemessig. Klart det er krevende vind, men jeg har vært på arrangement som er mye bedre, altså mye mer vind på enn det er her akkurat nå. Og så er det sånn da at det er litt vind mellom øra rett og slett på skiskyttere når de skal gå sitt åpningsrenn for sesongen. Så er det mange som kjenner veldig på at dette er en av de viktigste dagene på veldig lenge. Og så kommer det en sånn liten sånn vindkarusell og setter en ekstra spiss på alt det.
Ja, det er mye nerver på et åpningsrenn, og husker selv at dette er jo starten på sesongen, så det er jo noen som er forhåndskvalifisert, så er det noen som ikke er, og det er alle er nervøse i dag, fordi det er første rennet. Man er litt spent på hvordan treningen har gått. Og så kommer denne vinden, det blir litt utsatt, man må vente, blir det renn, blir det ikke renn. Så det er bare om å gjøre å ikke bruke for mye energi, bare slappe av, og så gjør det man skal ut i løypa, men det er lettere sagt enn gjort. Ja, for det høres jo liksom greit ut når man sier det. Ja, det gjør det. Og alle vet det, at man må bruke minst mulig energi på ting ikke man får gjort noe med, men det er ikke alltid like lett. Kvinner, de går først ut, start 11.30. Vi skal straks tilbake til det, men vi må innom sprintmenn også, som da starter klokka 13.50. Og en av dem som ikke kjenner på all verdens press, det er verdens beste skiskytter Johannes Tingnesbø. Hvordan blir det å se han igjen? Jeg gleder meg til å se Johannes Tingnesbø ut i action igjen. Det er jo det. Han er jo en helt utrolig god utøver, og han pleier jo som regel å ha en liten formstigning i løpet av sesongen, så jeg er spent på å se hvordan formen hans er nå på sesongstart. I fjor var han helt rå, han ble VM-konge, og det meste gikk hans vei. Når han nå begynner å nærme seg slutten av karrieren ifølge han selv, så er det én ting spesielt som motiverer han. Verdens beste skiskytter har planen klar for sine 2 siste år. Hva er din aller største drøm nå? Det å ta igjen Ole Einar og være mestvinnende i skiskyting. Han avsluttet forrige sesong med å ta sin 85. individuelle seier på øverste nivå. Dermed er han fortsatt et lite stykke unna Bjørndalen, som har 95 seire i skiskyting og 1 i langrenn. Hva skal til for at du er fornøyd denne sesongen? Jeg må jo passere 6 verdenscupseiere og individuelt VM-gull. Hvorfor de tallene? Nei, det var det jeg kom på akkurat nå, som jeg kjente at det hadde jeg vært fornøyd med. Da. 6 verdenscupseiere, det hadde vært en dårlig sesong på flere år, hadde det ikke? Ja, men det går an å være fornøyd med det likevel. Det er små marginer. Det er ikke noe vits å ta Bjørndalen i år, liksom. Du har ventet på jeg har veldig lyst til å ta den igjen så fort som mulig, da, for å slippe å tenke mer på det. Men ja, vi får gi gass fra start og se hvor det heller til. Ja, målet er å klare det. Det er ikke hvem som helst han har satt seg mål om å ta igjen. Marte, hva tror du om sjansen hans for å klare det? Hei, jeg tror han har gode sjanser, men som sagt, det er Ole Einar Bjørndalen. Han kjemper mot, men Johannes, ifølge han selv, har 2 gode år igjen. Så jeg tror nok det mye ligger til rette på at han kan få det her til. Men vi får se. Hvordan vurderer du om Tingnesbø er på skjema eller ikke til å ta igjen da Bjørndalen og bli tidenes mestvinnende skiskytter, Ola? Jeg tror han absolutt er på skjema. Altså, rapportene fra den siste høydesamlingen, etter 3 dager der så var han liksom best igjen og har skutt veldig bra. Han var meget godt fornøyd med høydesamlingen. Det er sjelden han er så positiv når jeg snakker med han, og var godt fornøyd med de siste treningene inn mot sesongstart. Så han er jeg ganske trygg på kommer til å ta rekorden til Bjørndalen. Men vil Ole Einar Bjørndalen at han skal ta igjen han, eller ikke? Er du klar, eller? Det er noe som motiverer 31-åringen fra Stryn mer enn noe annet. Nå får jeg teste meg. Alle lurer jo på om jeg kan slå rekorden til selveste Ole Einar Bjørndalen. Hva du tror? Det tar du. Men om du klarer i vinter, da skal du ha en god sesong, da. Tingnesbø står med hele 85 individuelle seire på øverste nivå. Nå har han 2 sesonger på å gå forbi Bjørndalen. Hvor mange verdenscupseiere har jeg? Ja. Er det 95 pluss 1? Ja, for så vidt. 94 i skiskyting, 1 i langrenn og et OL-gull som ikke var verdenscupseier. Sånn er det. For å bli mestvinnende i skiskyting mangler Tingnesbø med andre ord 11 seire. Men det hjelper jo ikke, da. For du må jo vinne faktisk et worldcuprenn i langrenn. Da snakker vi. Ja, jeg kan aldri nå opp deg. Dessverre. Så jeg håper folk hadde glemt akkurat det der. Men da er det jo bra du er her for å minne meg på det. Det er ingen som glemmer. Nei, du må liksom, du kan ikke bare drive med skyting, du må liksom men jeg kan ikke bli ekte mann, altså, før jeg har gjort det, dessverre. Ja, hva tror du han synes det er å se disse to stå og diskutere dette her, Marte? Jo, jeg er litt usikker på om Ole Einar egentlig håper at han skal ta den igjen eller ikke. Det blir spennende, men jeg tror det er en stor motivasjon for Johannes Tingnesbø. Og så er det jo litt gøy da, for alle som stiller til start her i dag, de har jo ulik motivasjon og ulike historier. En av dem som
ikke var sikker på at han noen gang skulle komme tilbake til det nivået han har vært på, det er Sivert Bakken. Han har ikke gått skirenn på 1,5 år. Nå er han tilbake, men det er ikke alle som tror at det kommer til å gå så bra. Endelig går ting i riktig retning. Og i dag gjør Sivert Bakken et etterlengtet comeback. Det blir kult å konkurrere igjen. Jeg har jo sett frem til den stunden nå. Det er 2,5 år siden han tok sin første verdenscupseier i Holmenkollen. Like etter ga en koronavaksine ham bivirkninger som førte til hjertebetennelse. I stedet for å ta nye steg ble skiskyttertalentets hverdag preget av smerter og uvisshet. Men det å ikke kunne leve et normalt liv og bare sitte og ha det ubehagelig og liksom usikkerhet, det har vel kanskje vært det verste. Nå er han friskmeldt, og VM på hjemmebane i 2029 er det nye store målet. Men 26-åringen føler ikke at alle har troa på ham. Jeg har absolutt vært borti et par som ikke skal navngis, som er veldig kritiske, nesten ufint kritiske. Men stort sett så har folk vært veldig støttende, ja. Hva er folk kritiske til, da? Bare det at jeg har trua på at det skal gå an å få til en ordentlig karriere igjen, og få det til sportslig. Jeg synes egentlig bare det motiverer. Ja, noen har ikke troa på Sivert Bakken i dette comebacket. Hva sier du, Jan? Jeg synes det er herlig at han er på start igjen etter alle de problemene. Så tror jeg ikke vi skal legge for mye press på han denne helgen. Jeg tror ikke vi skal forvente at han skal kjempe om en verdenscupplass, men at han kanskje kan gå seg inn i dette, se hvor han ligger, og kanskje kjempe seg inn på IBU-cup i løpet av en lang sesong. Men så har jeg troa på en mann som har vært på landslaget, som har vært så god at han kan vinne verdenscuprenn, at han over tid kan kjempe seg tilbake. Han har jo sagt at VM i Oslo om noen år er det store målet. Kanskje er han med og kjemper om gull der. Det ville vært en fantastisk ende på denne historien. Men når det gjelder verdenscupplassen som er ledig, så har jeg tro på de sultne på rekruttlandslaget og Filip Fjell Andersen. Der blir det heftig kamp i dag. Sola har gått ned når rekruttgutta møtes for dagens andre harde økt på Beitostølen. Andre økten er som regel litt mer kaos, litt mer jassing. Så det er alltid spennende å kjenne litt på stemningen. Men det er også alvor der de går med hodelykt under den siste samlingen før sesongåpningen. For på Sjusjøen avgjøres det hvem av dem som får den ene ledige verdenscupplassen. Nei, vi er jo kanskje våre verste konkurrenter, men samtidig så synes vi har bra miljø og liksom vinner hverandre godt. Etter at hele laget gikk ned for telling med covid på høydesamling i oktober, vet gjengen at alt nå må klaffe for at de skal finne formen i tide. Vi prøver egentlig bare å finne tilbake til der vi var før vi ble syke, og det er jo litt trist, egentlig. Sykdommen har ikke satt meg tilbake, men jeg har ikke tatt det siste steget som jeg ønsket, så egentlig derfor jeg kjører på litt nå, tar litt risiko. Rekruttlaget er kjent for sine store treningsmengder, dobbeltterskeløkter og utvikling, men selv trekker de også fram et unikt samhold. Vi deler jo alt, så vi vet jo på en måte hvordan vi ligger an og prøver å være så åpne og ærlige som vi får til, så det er en fin gjeng. I år så har det vært skikkelig bra miljø. Vi har trent dritbra hele veien frem til at vi ble syke. Det er mye av nøkkelen til at vi står så sterkt som lag som dere gjør. At vi trives godt i lag og ønsker hverandre vel. Hva synes du om dette laget, Marte? Nei, de er jo et offensivt lag. De tør virkelig å satse og prøve, og motivasjonen for å slå de elitegutta, den er jo skyhøy. Det er det ikke vanskelig å se. For du liker at de liksom tøffer seg litt om for eliten? Ja, jeg synes det er gøy når det meldes litt. Det viser at de er et lag, samlet lag, og at de tør å yppe seg litt mot verdens beste skiskyttere. Det synes jeg er skikkelig kult. Og så er de litt mer eksperimentelle enn landslagene, voksenlandslagene. Voksenlandslaget. Ja, altså, de tør å prøve litt forskjellige ting. De er ikke redde, de er ikke uredde. De har testet mye forskjellig, så det blir spennende å følge det laget både i år, men også i årene fremover, hvordan det vil påvirke de. Hvor gode er de? De er knallgode, og vi får et utrolig spennende duell her i dag, om de klarer å yppe seg mot elitegutta i sporet, ikke bare foran TV-en. Så på det får vi etter hvert når det blir sprint, men 13.50 nå tilbake til kvinnene. Hva tenker du når jeg sier vinter? Jeg tenker jo snø. Vinter, gøy. Konkurranse.
Skirenn da. Det er vinter. Nei, det er snø og ski og konkurranse kanskje da. Snø og skigåing. Jeg føler jo sesongstarten kom veldig plutselig. Det er ikke noe vinterfølelse foreløpig. Det er jo bare sånn, å ja, nå skal vi starte sesongen her, ja. Og så er det jo bare noe med at jeg synes det er fint når det er hvitt, og det er liksom koselig, og det er bare, det er vinter. Det er vinter, det er straks kvinnenes tur, og det er en utøver som peker seg ut her, Ola. Ja, det er helt klart. Det er Ingrid Landmark Tandrevold som var i toppen i hele fjordvinteren. Litt ut av form i VM, men hun er jo den som på en måte må bære å være den store som vi har mest tro på med tanke på både verdenscupen totalt og VM. Og her ser vi fra innskytingen hennes i dag. Den første serien var kanskje ikke helt på Ingrid-nivå, men hvis vi ser på de der blå treffa der, så er det jo veldig bra. Ingrid har jo vært solid. Hun hadde et uhell, knakk håndleddet her i sommer. Hatt de problemer med hoft har ikke vært helt 100, men hun vant jo det testløpet veldig greit. Og her har vi da i hvor skytter liggende, en av verdens aller beste liggende skytter, 3% langt over 90 på 90-tallet. 92 faktisk, så det er jo kjempebra. Og så er det stående skytinga da. Det var hennes utfordring i fjor, og jeg håper at hun har klart å bygge opp mye selvtillit. Da hun klarer å sette den stående skytinga, så vil hun være med å kjempe på verdenscupen totalt, og selv har kjempegod sjanse til å ta VM-gull. Tilbake på snø, og de siste forberedelsene gjøres før en ny sesong. Men det er med en viss usikkerhet. Egentlig sånn i november så er det om å gjøre å bare ikke føle for mye. Man kan jo bli helt gæren av det. Så jeg prøver bare å gjøre det beste jeg kan hver dag, egentlig. I sommer pådro hun seg et brudd i høyre hånd under et fjelløp, og i oktober gjorde en vond hofte til at Tandrevold sto over siste høydesamling, og i stedet trente alene i Oslo. Jeg tror liksom det viktigste hvis man må justere på treningen er jo bare at man fokuserer på hvordan man kan gjøre det best mulig, og ikke på hva man liksom eventuelt taper da. Synes jeg også at hun er på en måte blitt mye sterkere i forhold til det å snu en negativ ting som på en måte ikke å få gjort akkurat sånn som hun har lyst til, ikke få være med på samling, en del sånne ting, til å gjøre det til noe positivt og øke kvaliteten på det hun faktisk kan gjøre, enda bedre enn i fjor. Og formtoppen har hun uansett ikke planlagt helt ennå. Den ser jeg for meg i Lensreidet i februar, og det er jo fortsatt ganske lenge til, altså. Gjør du noe annerledes for å sikre at toppformen kommer til VM? Jeg skal i utgangspunktet gå alle konkurranser, men i år har vi liksom et opplegg som er på en måte litt test på det som kommer neste år med OL i Anterselva. Så det blir en lang sesong i år. Hva tror du om sesongen hennes, Jan? Jeg tror hun har alle muligheter. Fysisk virker det som hun er der hun skal være. Og så er det jo stående skytingen som Ola er innpå, som blir avgjørende. Jeg håper at hun kan ta noen steg i de mest avgjørende situasjonene, som da hun kjempet om verdenscupen sammenlagt i de siste rennene i Canada og i VM, hvor hun sviktet litt på stående. Hvis hun kan få litt selvtillit der, og sette kanskje et individuelt gull da når vi kommer til Lensreidet. Det blir spennende. Hun starter jo verdenscupsesongen i Kontiolahti. Hun er selvfølgelig forhåndsuttatt der, sammen med 2 andre løpere. Ja, Tandrevold skal selvfølgelig gå verdenscupåpning i Kontiolahti om 2 uker. Det er jo disse verdenscupplassene som er viktige for begge kjønn i dag. Blant gutta så er det sånn at det er 1 ledig plass, og disse sultne rekruttgutta, de kjemper om den 7. plassen, for det er 6 landslagsløpere som skal dit for menn, og så er det 6 kvinner som skal dit også, og 3 er da allerede tatt ut. Tandrevold er bankers, som Jan sa. Det er hun sammen med Caroline Knotten og Juni Arnekleiv. Disse skal selvfølgelig til Finland, Marte. De skal til Finland, så de trenger ikke å kvalifisere seg på dagens løp, men jeg tipper jo at de er ganske spente før dagen i dag likevel, og jeg er spent på å se det i action i dag. Hva ser vi etter på Caroline? Nei, Caroline så er jo spent. Hun er jo en god skytter, og i dag er det utfordrende forhold, så jeg tror det vil passe Caroline bra. Det gjør at hun må være offensiv på skytterbanen, som hun er til vanlig. Så jeg er jo spent på den fysiske form til Caroline, hvordan hun har trent i år, og om hun får en bra start ute i løypa i dag. Juni pleier å ha relativt lave skuldre og ganske god selvfølelse og selvtillit. Hva med Juni i dag? Nei, Juni så
kanskje motsatt. Hun er jo en ung utøver. I dag er det litt utfordrende forhold, som sagt. Så jeg er spent på å se hvordan vi løser skytinga, kanskje spesielt på stående, der man må være ekstra offensiv, tørre å være det i dag i vind. Det blir spennende å se. Og så har vi Tanderål da, som vi kommer til å kikke veldig nøye på, som vi alltid gjør når det er renn og særlig åpninger. Hva er det mest spennende for deg? Det er litt det samme som i juni. Det er den stående skytinga, som kanskje var litt akilleshælen til Ingrid i fjor. Jeg er spent på hvordan hun er i år. Jeg håper hun har jobbet godt og mye med stående skytinga, og har hun det, så blir det veldig gøy å følge med Ingrid denne sesongen. Og hva med disse 3 andre plassene på denne tavla vår, tenker du kanskje? For det er ganske mange som har lyst til å ha sitt bilde inn i disse rundingene. Og disse plassene er det mange som kjemper om. En av dem drømmer om å bli den nye Marte. Så jeg veldig proff ut. Den så veldig proff ut, ja. Altså, Lindmo, er det ny Lindmo? Jeg synes jo det ligger litt i navnet at Marte må ta over Marte, da. Ja. Hva er det du tenker er liksom dine beste egenskaper som skiskytter? Jeg føler jeg er veldig sterk mentalt, og der var du også ganske god, så jeg føler jeg passer litt bra i hoppen der. Hva liker du best, liggende eller stående? Nei, jeg vil kanskje pakke best på stå. Så der har vi en likhet? Ja. Hvordan er det nå? Nå er det jo åpningsrenn. Hvordan er nervene nå før det første rennet? Jeg skal ærlig innrømme at jeg kjenner litt, så her har jeg jo ikke vært tatt ut på forhånd på noe World Cup eller IBU, så man kjenner litt ekstra på presset nå, faktisk. Du slår meg som en ganske sånn kald fisk, så klarer du ofte å holde nervene under kontroll på sånne viktige konkurranser? Som regel, og så liker jeg jo også å ha litt press på meg, så da føler jeg at jeg egentlig presterer bedre. Jeg er god på å legge press på meg selv. Hva er liksom det man liksom har mareritt om skal skje på en sånn sesongåpning? Det er jo fort gjort å bomme 5 på liggen eller noe sånt. Det er vel marerittet. Få en dårlig start, og da er liksom ikke motivasjonen så stor på stående? Nei, da dreier man det ofte med seg i resten av løpet også. Men er du god til å nullstille fram til fellesstarten da? Ja, egentlig. Fellesstart liker jeg veldig godt også, så da føler vi ekstra skjerpa. Det ble brakk. Ja, så fort går det. Tida flyr i godt selskap. Med 2 Marte så blir det veldig koselig. Hadde det vært gøy med en ny Marte? Det hadde vært veldig gøy, og Marte er en utrolig god utøver, og som vi var inne på her, hun er en kald fisk. Og marerittet hos det var jo at hun skulle begynne med 5 bom på liggende i dag. Det tror jeg ikke. Hun er en god skytter, så jeg tror ikke hun starter med 5 bom i dag. Vi får i hvert fall ikke håpe på det. Nei, vi krysser fingrene for at ingen får en marerittstart og starter med 5 bom. Marte Krokstad Hansen vil mer enn gjerne til Finland, men det er hun ikke alene om, Ola. Nei, slett ikke. Det er veldig mange som kjemper om de plassene. Det er vel faktisk en 5, 6, 7 kanskje som da er god nok. Og her har vi jo bilder av Marte fra da hun skytter inn i dag, og som vanlig så hadde hun jo en veldig god innskyting. Presterte jo bra her i fjor på åpningsrennet, og bør jo ha en bra selvtillit på det. Men nå kan jeg bare si, bryte av litt, for nå kom det skikkelig vindkuler, så var jeg helt på nesten blæst og kastet vi. Så det kommer noen kuler fortsatt. Nei da, hun virker veldig trygg, som har veldig god innskyting. Ser veldig rolig ut her, og her ser vi fra innskyting på liggende da, og er jo en teknisk god skytter. Og nei, så det blir veldig spennende å se hva hun kan prestere, men det var klart en av de virkelig som har store med tanke på å komme dit og se 3% hennes, 89-87, det er jo en solid skytter. Det er jo det for litt mer fart på skia, er mer stabil om hele vinteren, som er helt klart en utfordring for Marte. Men det er flere du kikker litt ekstra nøye på i kikkerten din, Ola? Ja, jeg har sett på mange flere så vi får vel etter hvert se flere her. Her har vi Ida Lien, som vi så et bilde av her som også var inne, men hun har hennes store utfordring er stående skyting. Har fått trent veldig bra fysisk, er jo helt annen form enn det var i fjor. Tror kanskje en av verdens raskeste kommer til å bli til vinteren, det spår jeg. Men så er det klare å takle den stående skytingen og få klar utvikling, og ikke minst få selvtillit der. Det er nøkkelen for Ida Lien, det er ingen tvil om. Så har vi Marit Isholt Skogan, som hadde en fantastisk sesong, kvalifiserte seg inn på World Cup-laget her i fjor, og toppe det hele med å komme på pallen på jaktstarten i Lenzerheide. Altså komme fra et regionslag i Norge og gå inn på pallen før jul. Det er imponerende. Så er det spørsmålet klart å komme seg igjen da. Det ble jo for tøft året gjennom vinteren, og at hun da slett litt med
Vi har kommet tilbake. Så det jo etter hvert, så har vi Maren Kirkeeide. Hun har jo, Kjelmestad Kirkeeide er jo ung. Litt trøblete liggskyting. Rapportene på henne at hun har hatt en veldig god og solid sesongoppkjøring. Klart bedre snakket med i går. Hun mente at hun var klart bedre både langrennsmessig og også ikke minst skytehastighetsmessig. Og så har vi Gro Nørstad Randby. Spennende utøver som kan være med å kjempe her. Det gikk jo for øvrig kjempebra på NM i fjor på 5 km klassisk. Det kan Jan prate mer om senere i dag. Men det jo litt den stående skytingen som på en måte den nøkkelen kanskje da, men skytemessig totalt sett fysisk veldig solid. Og så det Emilie Ågheim Kalkenberg. Og vi ser jo det på det treffprosentbiten stående skytingen har vært utfordringen for Emilie. Ny stokk i år, som hun synes fungerte mye bedre. Har hatt den samme stokken siden jeg var 19 år, og da tror jeg på tide å få en ny en. Og det har fungert mye bedre på stående. Var nummer 2 på testløpet før etter Tandrevold, så der har jeg veldig tro på Emilie nå i år. Men jeg ser det blaffer i vindene til Bø Brothers her, Ola, og jeg ble litt bekymret når du nå sa at det kom litt kast inn på standplass. Hva skal vi tenke om det da? Ja, det bare sånn det blir i dag, tror jeg, for det jo spådd vindkast, og da må du ha litt flaks da, med vindforholdene. For nå det faktisk litt mer kast her enn det var under innskyting. Da var det ganske fine forhold. Vi ser på vimpel her, og den vinden kommer litt sånn skrått bak fra venstre der, og gjør at det kanskje var litt vanskelig å lese, men det ligger på en sånn 4-5 knepp, og du får vind i krøppen på stående skjøtinga. Jeg ganske nervøs. Jeg må si det, altså. Jeg skal ærlig innrømme at jeg kjenner litt på presset, det gjør jeg. Jeg tror det mange som har veldig lyst på de plassene. Det et eller annet med sesongåpninga, og jeg må si det at den, for min del så kommer den som julekvelden på Kjerringa hvert år, altså uansett hvor forberedt jeg Det veldig mange som i bra slag nå har lyst på de plassene, så en må gå gode skirenn for å få dem. Så jeg veldig god til å kjenne, og så legge press på meg selv også. For jeg vet hva jeg kan, og jeg vet hva jeg vil, så ja, man kjenner det. Jeg gleder meg og gruer meg litt til å komme i gang, og så får vi jo et svar etter helgen hvordan formen egentlig Så noen ganger så kan jeg få fullstendig overtenning og bare starte med å ødelegge løpet på første ligg. Du må jo klaffe. Hva må klaffe? Blinkene må klaffe ned da. Men jeg må bare puste og bare tenke at vi har jo trent hele året for det her, så det jo ikke noen grunn for at jeg skal være så nervøs, men ja, kjenner litt på det. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, og Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Ja, her nede i startområdet så sitrer det egentlig av spenning, og vi kan jo spørre hun som skal først ut av alle, Anna Mære Torjussen. Hvordan har du det nå? Jeg spent, men jeg gleder meg. Det blir gøy å gå renn igjen. Håper du å kunne få til her? I dag håper jeg egentlig mest på å treffe litt, og så håper jeg at jeg føler meg bra i løypa da. Tenker du om forholdene? Ja, det jo litt utfordrende, men får satse på at jeg klarer å skru meg inn og treffe litt likevel. Totalt så det da 94 løpere som skal ut på denne sprinten som åpningen på sesongen 24-25. De aller fleste av dem norske, men det også et par innslag fra det store utlandet, og kanskje Dorothea Wierer og Kosmina fra Slovakia de to mest kjente navnene. Det sånn at de som på U23-landslaget, mange av dem starter blant de 10 første. Så kommer de aller sterkeste mot slutten. Men her det mange som har trent i månedsvis for å bli bedre fysisk og skytemessig for å jage sine personlige mål. Begynner å dra seg ordentlig til da, når vi kommer blant de som starter blant de 30 siste. Første av navnene som har lyst å ta seg til World Cup, tror jeg nok Marit Isol Skogan, som på en måte skal sette lista da, for de største favorittene. Så kommer de på rekke og rad her.
Ingrid Landmark Tandrevold. Den største favoritten med startnummer 84 i dag. Den største stjerna starter til slutt. Dorothea Wierer. Flere ganger verdensmester som skal satse 2 sesonger til da, og avslutte med OL på hjemmebane i Anterselva om bare 1,5 år nå. Så tida den går fort. Vært mye nervøsitet da i morgentimene. Jeg ble vekket av vinden i natt. Det vel flere her, Ola, som har tenkt litt på vinden de siste timene. Ja, det helt klart. Det veldig mange som har vært nervøse på ut og vind og vært ute og kikke. Og det var ganske bra svai i granskogen her når vi kom her i dag, Jan. Så det har i hvert fall roet seg veldig i forhold til da vi kom. Og det kommer noen vindkuler, og det jo på en måte litt flaks for de som slipper unna, men så det litt verre for de som da får de vindkulene. En av de aller mest spennende tenåringene i norsk skiskyting aller først ut, Anna Mære Thorjussen, starter dette ballet, var jo med å ta stafettgull i ungdoms-VM, som det heter for de under 19 år da, når det mesterskapet gikk i OTP, samtidig som junior-VM da forrige sesong. Og ble jo også nummer 12 i sprinten i senior-NM sent på sesongen på Geilo. Bratthagen her på U23-landslaget, også hun bare 19 år, nummer 10 i senior-NM. Men det hadde vært spennende, Ola, om noen av disse her kan ta et steg. De tilhører jo en alder hvor det kan skje. Ja, det jo en alder hvor du kan utvikle det veldig, både sånn fysisk og ikke minst det å bli en mer stabil, bedre skytter, kanskje ikke minst på stående, og det med skytehastighet. Så dette kanskje fremtiden, kanskje vi ser en kommende verdensmester på sikt her, på seniornivå. Kanskje, Marte, så har det en liten fordel av å gå tidlig her i dag også, på dagens forhold. Ja, jeg tror kanskje det. Det var, som sagt, så fikk jeg ikke testet løypen i dag, fordi at det var ganske isete fra start, så de måtte gjøre litt om på løypa, og jeg spent på hvordan forholdet, om de vil holde seg faste og fine, men det nok ikke noe ulempe å starte tidlig i dag. Kan bli litt løst og sukkrete i noen av disse korte, bratte bakkene. Hva kan du ellers si om løypene her på Sjusjøen som du har gått så mange ganger? Nei, de knallharde, de løypene her. Det bratte bakker, mye opp og ned, mye svinger. Du får aldri pause, så denne løypa her kanskje en av de tyngste løypene jeg har gått, fordi det jobbing hele veien, og det litt sånn eksplosive bakker. Så det en tøff start å starte sesongåpningen her. Berg Knudsen også på dette U23-landslaget. Spennende løper som var blant de som hentet medaljer i ungdoms-NM forrige sesong. Harbag idrettslag representeres av Tvinnereim her. En 2002-modell. Ja, var det med 3 og 4 på Norgescupen i Fossum sist tidligere her, sist vinter. Det har vært sånn at mange har jo oppsøkt snø og kanskje fått gått noen hardøkter på snø, men det kanskje litt verre å disponere løp i november kontra i mars. Ja, det klart at man blir jo litt mer rutinert etter hvert skirenn man går, så jeg føler ofte på et åpningsrenn så ser man at folk åpner litt offensivt, og så får man det litt tøft utover i konkurransen. Brennare Gran en meget spennende løper. Klinket jo til med sølv i NM-sprinten på Geilo, hvor hun for øvrig har bodd i mange år og vært en del av Team Geilo. Nå hun landslagsløper, rett og slett. Datter av Carl Henning Gran, som sikkert noen husker som landslagstrener i langrenn i suksessmesterskapet i 2003. Da det Thomas Alsgaard og co. herjet. Nå vi ved åpningspunktet. Ja, her det en veldig fin dobbeltlandsbakke, og jeg synes hun treffer bra. Slår over i en padling der, men hun ser bra ut. Og nå det en utforkjøring før en lang bakke her nå, så halvveis ut i løypa ser bra ut. Nærmer seg jo det laveste punktet i løypa på dette punktet. Her har vi Guro Femsteinevik, og det litt av en skiskytterfamilie hun tilhører. Ja, det litt av en skiskytterfamilie. Det jo Ragnhild Femsteinevik som storesøster, som jeg har vært på lag med i mange år. Og Guro jo et kjempetalent, så hun gleder meg til å følge på dette løpet her. Med og gikk junior-VM i fjor også, når Bratthagen kommer her, 3,5 sekunder bak Thorjussen. Start nummer 9, Ann-Kristin Aaland, også en del av U23-landslaget. Var på sølvlaget i
stafetten i junior-VM i estiske 8P da, forrige sesong. Det er jo litt spesielt med junior, altså U23 og rekruttlaget damer. De har jo hatt felles samlinger hele år. Det har vært 12 jenter da, totalt sett. Og jeg prater med trenere og en del jenter som av jentene på laget synes det har vært veldig positivt. Da. Jeg vet ikke hva du tenker om det, Marte? Kjøre alle de sammen? Nei, jeg er jo litt spent på en sånn type løsning. Jeg tror det kan være positivt for de som er yngre. Og så er jeg jo spent på de som er eldst på laget. Og 12 jenter er jo mye på et lag. Så jeg er spent på hvordan det kommer til å slå ut nå denne sesongen her, når de har vært så mange. Stein Knudsen, litt over sekundet bak da, tilhører blant de aller yngste her da. Det er jo 2005-modellene som er de yngste som får gå dette åpningsrennet. Så kommer Tvinnerheim, og kommer såpass tidlig at hun skal kjempe om en ledertid. Her hun presser seg fram i dobbeldans. Ja, 3 tideler bak, da er hun foreløpig nummer 2. Langt ned i bakken kommer Brennare Gran, har jo finsk mor, snakker også finsk. Er en litt kapasitetsløper blant disse her som har et brukbar roteopptak, Ola. Ja, det trener jo ganske store mengder. Jeg var ute 6 uker med Vikoplasma i sommer, da, men det ser jo absolutt ut som at det er godt i gang her nå. Ja, flott åpning. Det er 7,6 sekunder foran. Det er et litt nytt nivå på dette åpningspunktet. Vi er inne i den norske smøretraileren. Her er de gullskiene står på rekke og rad. Og herifra deles ikke ofte hemmelighetene, men det må gjøres den helga her, smørsjef Tobias. Nå skal oppskriftene deles, både internt med de norske, men også med de utenlandske nergar. Ja, det er klart. Jeg har fått en del kritikk tidligere både på NM og her på åpningsrennet på at vi har rett og slett tatt for gode ski i forhold til konkurrentene, og da har vi valgt å gå ut med hva vi gjør for noe. Og dere skal da blant annet hjelpe franskmennene. Hvordan blir det å smøre franske ski? Ja, smøre franske ski er bare hyggelig. Vi har et veldig godt samarbeid med Frankrike på mange områder i drifta vår, så det er bare hyggelig. Også de forholdene, vi har vært litt inne på det fra studiet, at det kan være litt tunge forhold og bli litt løst etter hvert. Hvordan påvirker det deres jobb? Nei, vi må jo gjøre det samme, så det er løperne egentlig som får den tunge jobben her med å tråkke hvis det blir litt løst. Men vi er jo litt usikre på hvordan det blir, for det kan jo også bli litt blankt og glasert, så det blir litt spennende. Det var jo veldig iset der i dag morges, så måtte de kjøre løypene som de ikke hadde. De hadde ikke tenkt å kjøre, men måtte gjøre det, for det var for mye is, og da kan det fort bli løst. Så det er usikkert hvordan det blir, spesielt utover i herreløpet, tenker jeg da. Så gjenstår det jo bare å se om det her blir det mest jevne løpet på skifronten det her sesongen. Ja, og så skal vi gå fra skismøring over på vimpler og vind. Ola, hvordan er det nå? Ja, det er vind fra venstre, en firekampsvind da. Torjussen er klar her og begynner bra. 3 høyre. Midt i. 3 høyre. Og kant 3 høyre. Fin serie. Kjempebra, altså. Fullt hus her. Trøbler litt å få på seg geværet der. Går et sekund unødvendig der når Bratthagen legger seg ned. Det er Fossum-løperen Torjussen som har fått en perfekt start her. Ja, fortsatt vind. Nå kommer vi inn litt mer bakifra her. En far som var skiskytter også, Bratthagen. Under midt i. Og midt i. Og midt i. Kjempetett og fint. Bra samling. Og kant fra venstre. Litt i, men ja, flott serie. Ingen nerver her så langt, Marte. Nei, det ser veldig trygt og godt ut. Oi, der fikk vi et fall. Ja, det er nok litt is under der, som det ofte er da. Så du får den her løsesen oppe, og så litt is. Alfstad med en god tid inn her. 3 tideler bak Torjussen inn. Ja, det er bra i høyt treff der. Treff venstre. Og midt i. Ja, det er 3 stykker inn der og 0-0-0. Det er bra. Åpning. Ja, og det er jevnt i løypa også. Det skiller bare 3,9 sekunder på inngangstid på de 5 som har gått inn så langt når vi skal ha Skar til åpningspunktet. Og hun går fort. Femsteinevik var foran Brennare Gran. Nå er det Skar som leder.
Bommer grovt til venstre, Silje der første. Og en ny bom venstre. Han jo vind fra venstre, men det kunne ha skrudd for mye her. Og en ny bom venstre. Bare 2 sekunder bak inn. Ja, det synd det. Og en ny bom. Slutt og tett og fint, men... Da tror jeg vi skal... 5 runder dessverre. Da skal vi følge med på Brennare Gran. Hun hadde en kjempeinngang. 19 sekunder foran Torjussen. Det nesten en strafferunde. Ja, fine forhold, litt vind bakifra. Bruker litt tid til førstskøttet. Og bommer under første. Og ny bom under. Ja, blir usikker og skrur. Ja, skrur, ja, det nok litt, ja. Men det jo ikke så mye siden her å gjøre. Men vet ikke hun om. Låg treff. Treff til venstre. Det høyre, unnskyld. Og treff venstre. 2 runder. Ja, det en runde mer enn hun gjør i snitt da, på liggende. Sliter vanligvis litt mer på stående. Så det Fotstad på vei inn her. 9,1 sekund bak Brennare Gran inn. Ja, han flytter raskt her og har hatt en god oppkjøring i år. Og midt i på fjerde. Og treff høyt. Flott serie. Vi tar gull i junior-VM i 23 i den blandede stafetten der. Og så Femsteinvik som har gått veldig fort. Bare 4 tideler bak Brennare Gran. Ja, midt i på andre. Treff høyre. Midt i. Og treff høyre. Ja, bra. Perfekt start for familien Femsteinvik, som vi skal høre om mye utover denne formiddagen. Det Fotstad som leder ut, men nå skal det straks endres der når Femsteinvik går ut 5,9 sekunder foran. Foran Fotstad, Torjussen da nummer 3. Så Aaland som nummer 4 inn da, 9,3 sekunder bak inngangstiden til Brennare Gran, som fortsatt raskest. Så fikk en bom ut høyre, ser vi. Han heldig der, men treff høyre. Og kan treffe igjen, men god samling. En runde. Spennende for disse unge løperne. Man skal gå mot Tandrevold, Virer og co. Noen av dem får første gang. Husker du hvordan det var, Marte? Ja, det skikkelig nervepirrende å få matcha seg mot de aller beste. Det jo et av de få løpene i løpet av sesongen man får muligheten til det. Så det mange her som spente. Jeg husker i hvert fall jeg var kjempespent første gang jeg fikk lov til å gå mot Tora Berger for eksempel. Det virker som de har taklet det litt ulikt. Noen sliter voldsomt, mens andre skyter som det hvilken som helst trening her. Ja, vindforhold faktisk ganske bra, selv om vind blaffer ganske mye da. Nå kommer det mer vind rett fra venstre. Så det tøffere forhold for de som kommer inn. Grønnerød fra All 2002-modell på vei ut når vi har Skala som leder på åpningspunktet, som kommer inn her og 6,9 sekunder foran Brennare Gran inn. 7,3 foran Femsteinvik som leder ut da på inngang. Ja, og får de sagt litt vind stort sett litt bakifra nå. Skrått fra venstre. 86% i treffprosent forrige sesong på liggende. Begynner bra. Treff høyre. Og treff høyre. Og ny treff høyre. Og kanttreff venstre. Ja, høyt, flott. Da skal vi få en ny leder. 37 sekunder bruker hun på serien. Hva tenker du om den serien hun leverte? Det så veldig trygt og godt ut og tok seg tid, men det viktigste å treffe. Og i dag det utfordrende. Man må bruke litt tid og lese vimpelet godt før man begynner å skyte. Taper litt tid til Femsteinvik inne på standplass, men det fortsatt 2,1 sekunder foran og leder da når 13 løpere har skutt liggende. Så kommer Marit Øygard. Og da hun 6,3 sekunder bak inn her. Ja, fine forhold. Det jo liksom jeg gjør seg klar her da. Begynner bra. Raskt første skudd. Midt i. Og midt i. Og kanttreff høy.
og høyt treff. Ja, enormt god skytter liggende her med treffprosent på over 90. Også hun fra en skiskytterfamilie da, som representerer Skrautvål. Vi skal blant annet se bror Harald senere i dag. Det var raskt, og det var effektivt, og da skal hun vel lede ut her da. Ja da, 4,3 sekunder foran. Det var en ganske god åpning, og du så hun var inne og skjøt det, og at hun var så sikker og var bestemt. Hun hadde bestemt seg for at her skulle hun bare skyte 5 raske, gode treff. Jeg ser jo ofte litt det der med tida fram til første skuddet på de som er litt sånn trygge og driller veldig bra på det. Og hun var veldig effektiv der. Så er det stående skyting, Ola. Det kan være verre når det blåser. Ja, men akkurat nå er Anna ganske heldig her nå. Fine forhold. Ligger cirka en strafferunde bak Femsteinevik ute på passeringspunktet på andre runden. Ja, låg treff. Treff høyre. Treff venstre. Og treff høyre. Ja, bra serie altså. Veldig bra. Ja, 19-åringen altså. Smiler på vei ut her med god grunn, for hun innfrir jo på skytebanen her. Og skyter fullt hus. Det er imponerende. En kjempeimponerende start å skyte 10 treff i dag på en litt sånn utfordrende dag med mye vind. Jeg er så imponert. Ja, her er de store stjernene. Her har det vært utsettelser. Man har gått rundt og lurt på hvordan dette skal bli. Og så er det en tenåring som takler det med start nummer 1 og skyter 10 fine treff. Det er nok flere som følger med her også, hvordan det går på skytebanen når de er i gang med oppvarmingen. Alfstad inn her. Ja, får også ganske akkurat nå fine forhold. Ja, det er på drillen her nå da. Med en låg treff. Midt i. Bom høyre. Ny bom høyre. Og så kommer det vind. Kjenner han får den i ryggen nå, men treffer. Så lenge til vi skal ha Femsteinevik inn til stående, eller først er det Strete da. Et annet talent her som ligger på liggende skyting. Det blir en bom. Ja, en hårfin bom under. Så har vi flere polske løpere. Jakela hadde en kjempestart på verdenscupsesongen i fjor, da de hadde veldig gode ski i Østersund på normalen her. Det ble faktisk nummer 11. Det er det beste verdenscupresultatet hun har her. Hele det polske laget har jo trent mye i området, Ola. Ja, de har det. De er jo på samling her titt og ofte. Og de har jo Tobias Torgersen som trener, som rett ved siden av meg og følger nøye med i kikkert nå. Og trives veldig godt med å trene her. Og starter jo med en treff her. En bom til venstre. Spennende inngang på Fotstad, som har gått en god andre runde her også. Ja. Sliter på stående her da. Fotstad, bom venstre og treff der da. Ja, 2 runder. Ja, det blir ikke så veldig langt bak Torjussen allikevel. Kanskje med en god siste runde så er hun i nærheten av Torjussen når de skal til mål. Så Femsteinevik som er 39 sekunder foran inn. Det er mange her nå. Ja, han sprekker her nå, så jeg ser veldig urolig. Så jeg må ta på at jobber knallhardt her. Ja, det beviser bare at det Torjussen gjorde, det er ingen selvfølge, altså. Nei, det er ikke det. Det er lettere å treffe de 2 siste når presset har falt litt fra. Senere Gran, hun fikk for øvrig 1 runde på sin stående serie, totalt 3 da. Ja, Gabriel på vei inn her er jo en fransk løper som har flyttet til Norge for et år. Rett og slett for å trene litt med norske skiskytter og litt utveksling studiemessig samtidig. Julie Baverel.
nede på start her, så det som sagt ikke bare norske utøvere, men vi har en fransk utøver som går for et norsk lag, en Julie Bevrel. What's your goal here today? I'm here to just do my best and try to do the same as I do in training. And I just can't wait to compete here in Norway. Why did you move to Norway? I had to go abroad for my school in France, and I chose Norway because I love nature and biathlon, so that was the right place to be here. Good luck! Så kommer da Skar som hadde en strålende åpning her, og som virker også har gått en utmerket andre runde her. Og det blir spennende om hun nå står imot for det gode forhold her tidlig, så fort som hun går. Skytter hun 10 treff her, Ola, så blir det her ganske bra det. Jeg gjør det absolutt, men akkurat nå har faktisk vind dratt seg litt på her. Nå kjenner du vind godt på stående her. Men det skifter jo hele tiden her da. Jeg er jo straks inne på matta her nå da. Vipro-brillene. Østreng som vi ser i bildet, 10. beste inngangstid til liggende, mens vi flytter fokuset til Skar da, som har 45 sekunder å gå på til Torjussen. Han må i hvert fall treffe 3 ganger her. Ja, litt bedre vindforhold, roer seg litt her nå. Nå er det fine forhold. Begynner bra. Låg treff. Treff høyre. Ja, bra jobbing. Kom igjen da. Ja, stå lenge. Ja da! Det gjør hun klokt i, for etter 7,8 sekunder så sitter også det 5. skuddet og er ivrig på å komme seg i gang her. Men dette kan bli en meget fremskutt plassering. Det er i hvert fall meget bra så langt. Ja, det var så imponerende serie. Du så at det var ikke noe flyt i serien. Hun tok ett og ett skudd og bare virkelig kjempet det inn. Veldig, veldig imponerende. Hvordan er det å stå sånn og kjempe for det siste skuddet der? For man vil jo. Nei, tankene kommer, og hun tenkte nok litt på det siste skuddet, men hun klarte å holde fokus når det gjaldt å sette siste skuddet. Hun leder da med 14 sekunder ut der på Sjuras Kaite fra Litauen, som er nummer 2. Øygard har 8 tideler å gå på, men da blir det litt bom. Ja, fikk en bom høyre der da. Så gærent. Nei, det er bra løp det. Og det var mye raskere inne på standplass også, så det her blir ikke så langt bak det. Når Torjussen skal i mål som første løper i dette området som har blitt brukt mye til testing av smørerne i morgentimene. 108 grader venstre her inn på det ganske korte oppløpet her på Natterudstylen. Sjusjøen har all mulig grunn til å være fornøyd med sesongdebuten. Så får vi bare vente og se hva det holder til når idoler hun sikkert har hatt i ungdomstiden skal kjempe mot hennes tid her etter hvert. Det har vært imponerende løp, jeg må si det. Komme her i sesongdebuten og levere 10 blanke treff og såpass grei form, tror jeg, i langrennsmessig. Bra det. Øygard da 5,9 sekunder bak Skar ut fra andre skyting når Sidorovic, 26-åringen fra Polen, stikker ut. Gjorde et veldig godt VM, hadde jo faktisk 3 plasseringer, topp 16 under VM i Novo Mesto i folkekaoset der, så takler trøkket der bra. Vi ser, har norsk trener da, som vi har nevnt, og legger i hvert fall optimistisk i vei her. Elvestad fra Bø, skiskytterlag, på vei ut. Starter med halvt minutts mellomrom her, utøverne. I 2003. Slitt litt med treffprosenten på stående, for å se om hun har klart å forbedre det i løpet av sommermåneden. Skogan på vei inn her. Lykkes jo fullt ut i starten av sesongen forrige sesong. For å se om hun har kommet seg litt. Det var nok litt sliten Skogan som la børsa på hylla og skulle hvile seg litt på våren. Ja, brukte jo ganske lang tid på å komme seg etter det da. Men har fungert veldig bra etter sommerrennen. Er i rapportene jeg har fått på treningsmessig og har levert mange bra økter på trening.
Shiraz Gaite øker til Torjussen, hadde litt over 6 sekunder ut fra stående skyting, og nå det blitt 18 sekunder. Så kommer Skar da, som hadde 14,1 sekunder. Og vi ser jo at det har hun ikke lenger. Dette her kommer til å bli en jevn kamp til. 4,8 sekunder, det ikke all verden å gå på herfra inn. Nei, det ikke det, og det tyngste partiet gjenstår. Nå kommer det en lang fotbakke, så jeg spent på om hun klarer å jobbe seg inn, holde trøkket helt inn, og det så kanskje litt tungt ut der. Ja, tvil om at hun hiver etter pusten over bakketoppen her. Når vi skal tilbake til stående her, bak der står Tuva Aas Stræte. Ja, kjent som en veldig god skytter. Har vel trøbbel litt mer på standplass denne sesongen. Fysisk framgang. Tidligere på U23-landslaget. Skytter jo raskt og bra her da. Med i VM. Låg treff. Og bom langt under. Det typisk at den kommer på siste der. Jeg har hatt noen bom på siste skuddet, og det kanskje det aller mest irriterende skudd å bomme på. Øygard var 5,9 bak Skar. Her kommer hun med startnummer 15 til høyre i bildet og hentet inn, men ikke alle sekundene. Nå det 2,8. Kjemper med både Skar da, og Shiraz Gaite når Fotstad går i mål bare 6,8 sekunder bak Torjussen. Ja, bra fysisk det. Flott liggende skyting på Fotstad. Jakela da, som en ganske god skytter. Ja, fint. Meget bra skytter. Og så kom det en bom på venstre siden. Hårfint siste der. Litt dårlig tid der. Ikke så rask i løypa at det skal holde med et par bom. Koster ofte å gå det første skirennet. Det kan være et lite sjokk på kroppen. Det forskjell på trening og konkurranse. Det veldig stor forskjell. Og det jo en grunn til at man så glad i dette åpningsrennet, for da får man virkelig kjent på kroppen hvordan det å komme inn i konkurransesettingen, og det brutalt, altså. Brennare Gran for øvrig i mål til en tredjeplass så langt, 26 sekunder bak, med 3 bom. Viser at den fysiske formen bra der, så skal vi straks da ha Skar og Øygard og Shiraz Gaite inn her. De skal alle inn foran Torjussen. Så tror jeg det blir en kamp om tid, eller hvem av de som kommer til å ha ledelsen om få minutter når Synne Ovren kommer her til åpningspunkt. Og hun hadde rett og slett en litt dårlig oppladning til dette løpet, Ola. Ja, det var vel ute hunden der for skulle gå en noggetur med hunden sin, og tråkka rett og slett skikkelig over, og det var faktisk spørsmål om hun kunne gå, men de har vel klart å få trykt foten der i skiskoen da. Ja, det litt stødig en sånn skøytestøvel. Har hatt en bra oppkjøring før det. De var rett og slett litt lei seg da når dette skjedde, men nå har det kommet til start, så vet jo ikke vi hvordan den føler seg der ute i løypa når Shiraz Gaite kommer som den første av disse 3. Så kommer Skar, halvminutt bak, og Øygard like bak. Det en parketten her da, med 21,6 sekunder på Torjussen. Da øker hun et par sekunder bare inn. Det skal gi Skar en mulighet. Hun har nok fått sekunderinger her nå. Hun har det, hun har tiden å gå på, så nå må hun bare mobilisere mot slutten her nå. Ja, dette blir jevnt. Målstreken rett foran seg. Å slå om 100% her, så nok dyktig sliten, men det holder. Selvfølgelig gjør det det, med 7 tideler norsk ledelse. Den norske åpningen på Natterud-stil. Det ikke sikkert det holder lenge for Øygard. Marit Øygard fra Skrautvoll startet minuttet bak. Så kommer Schreiner, som du har litt troa på her, Ola. Ja, jeg har hatt i hvert fall rapporten at du har hatt en veldig god oppkjøring. Har levert bra på trening. Får vi se om det å klare å få ut det i løp her nå da. Med stående skyting først og fremst. Først skal hun gjennom liggende. Åpningen god. 1,1 sekunder foran ledende Øygard inn. Bra, ser vi. Hårfin bom høyre, ser vi. Det var... Kom til venstre, ja. Bruker hele blinken her. Ja, en runde.
får være greit. Øygard for sent ute for å slå både den ene og den andre. Og da blir det nummer 3 bak Skar og Shura Skaite. Litt irriterende det halvannet sekundet der. Selv om sesongåpningen har vært bra. Ja da, så jeg synes det var et solid løp av Marit der i en runde. Det bra det. Det er klart at hele siste runden så har hun blitt sekundert mot disse to. Det er litt irriterende at det går i feil favør. Men slik ser det ut da. Etter første skyting så langt, Øygard foran Skar, Femsteinevik, Fotstad, Jakiela og Torjussen. Flere av disse har vi hatt mot mål allerede, bortsett fra Jakiela. En av 3 Øygard fra Skrautvål som skal i aksjon i dag, Ola. Ja, det er virkelig en skiskytterfamilie. Det er legget ned et enormt arbeid. Jeg pratet med far her tidligere i dag, og han var så veldig spent som vanlig. Synne Overrøn på vei inn da, til Ligna, etter den ganske fine åpningen. Var 2,7 sekunder bak Schreiner, og 2 sekunder bak Skar da, som leder i mål. Da snakker vi om passeringen da, på den første runden. Ja, 10 sekunder bak inn her nå. Så har tatt litt av siste del av denne første runden. Kan være lurt å roe litt ned på slutten. Det kan jo fort bli høy puls inn på skytinga, selv om inngangen er forholdsvis lett i forhold til mange andre plasser. Ja, og forholdet er som det burde hele tiden. Det er litt av vind skrått venstre bakfra, men veldig rolig og fint akkurat nå. Rimelig stødig liggende skytter med en treffprosent på 85%. Begynner bra. Det er litt tid til første skuddet da. Ja, midt i på andre. Låg treff. Og så kom det bom under. Og så kommer det mye vind, men det gikk greit det. En runde. Ja, det er grei skyting det. Og så Marit Isål Skogan, som skal ut og gå for verdenscupplass, er en av de hetteste kandidatene da. Ta en av de 3 ledige plassene. Fantastisk da hun rett og slett gikk seg inn på pallen i Lenzerheide forrige sesong. Og der skal det arrangeres VM i år, så det kan være et godt minne å ta med seg. Når Ytterhus skal skyte her. Minutter bak inn da. Ja, får litt av vind i kroppen her nå. Ser det at det blåser bra i fletta her. Oi, det var grå bom. Ja. Så det er svart varierer hele tiden, forholdet her. Ny bom. Hvordan bør man tenke når det blåser? Det er jo flere måter å løse på. Ja, da får du spørre Marte om det. Du er eksperten. Jeg peker der, vet du. Ja, absolutt. Det er utfordrende å skyte i vind, men det er en sånn balansegang, fordi kommer det vindkast, så burde man jo kanskje vente, men så her blir det 3 bom på hun Une. ventet ikke, hun kjørte motsatt taktikk. Hun bare kjørte på, og det er litt vanskelig å vite, for man vil ikke tape for mye tid på standplass heller, så Une tok en vurdering her og bare gikk for det. Ble dessverre 3 bom, men av og til så kan det jo lønne seg. Ja, du har stått i OL, du, og ventet på at det skal løye. Fellesstarten i ditt siste OL i 22. Absolutt, og da jeg og Tiril ble ventenes veldig lenge, men vi klarte å få det til holde til en pallplass til slutt, men det er frustrerende å stå der og vente til det skal løye. Frustrerende er heldigvis ikke stikkordet for ditt løp i dag, Siri Skar. Hvilket ord skal vi bruke på det? Jeg følte at det gikk etter planen. Jeg har gått gjennom løpet så mange ganger i hodet. Så jeg bare følte på en måte at jeg har gjort det før. Ja, så det var veldig deilig. Hva slags følelse hadde du underveis i dag? Jeg følte på en måte at jeg var veldig fokusert, sånn at jeg liksom var til stede, men samtidig ikke. Så jeg bare sånn, føler ikke at jeg liksom husker helt så mye fra løpet. Det bare gikk liksom, ja, akkurat sånn som jeg har gjort det før, på en måte. Og nå har du gått dette løpet i hodet ditt mange ganger. Ja. Ble det ekte løpet i samsvar med det du hadde sett for deg?
Nesten. Det jo litt sånn småting her og der som man må trene på. Men nært nok, liksom. Og hvordan opplevde du vinden? Jeg var veldig heldig. Jeg tror ikke det var noe særlig vind da jeg skjøt. Så jeg brukte litt lengre tid på å stå. Men det var litt deilig, for jeg var litt sliten nå. Så jeg fikk litt ekstra pause. Gratulerer med strålende renn. Tusen takk. Ja, Frida Dahl får 3 bom, var nummer 5 i fellesstarten i NM i fjor, 4 i Norgescupen totalt. Det var ingen god åpning, men her kommer Skogan. Og hvor fort bør det gå, synes du, Ola? Ja, jeg synes det burde gå fortere enn Skreiner her, altså. Det vel ikke noen sånn kjempeåpning av Skogan, slik jeg vurderer det. Nei, jeg synes ikke det. Det var nok mest brutt i løpet i fjor. 6,4 sekunder bak. Spørsmålet jo hva det har kostet, hvor mye hun har lagt i det så langt. Kan det være å disponere smart? Det jo første løpet. Kanskje det kan være lurt å ikke åpne superraskt, men heller ha litt mer å gå på slutten. Teamkollega Femsteinevik som har slitt med brudd i skulderen faktisk de siste ukene og har vært usikker helt frem til denne uka om hun kunne komme til start. Hun tar teten. 8 tideler foran Schreiner. Ja, rapporten på Ragnar har vært kjempesterk i hele høst frem til hun fikk den skulderskaden. Altså, det skjøt jo først et par dager siden etter det der, og bruddet var vel, ja, det hadde begynt å feste seg, så da skulle hun prøve å gå i dag, at det gråd litt, da. Det tøft gjort. Jan-Mark Tandrevold virker mer selvsikker enn foran starten på samme tidspunkt i fjor, og da gikk det jo veldig bra, så vi får se. Nå kommer Schreiner da. Han kommer ganske så tidlig da, til stående skyting, skal måle seg mot Skar. Det var over halvminutt bak, ute ved 3,7 kilometer, som han har tatt litt innpå her. Så vet vi at Skar, hun fylte. For inngangstiden, den 41 sekunder bak Øygard, 40 sekunder bak Skar da. For Schreiner, så da har den 7. beste inngangstiden. Tilbake til start, hvor Karoline Erdal da, som også går for Team Havland, det samme som Skogan og Femsteinevik. Det jo et av de teamene, kommersielle lagene, som satser hardest utenfor forbundet. Han har jo kjørt 2 høydeopphold i år da. Skreiner klar, ganske fine feil akkurat nå. Begynner bra. Ja, flyter fint. Så kom det bom da. Ja, en runde. Det godkjent. Det får være godkjent, men da blir det vanskelig å ta ledelsen her, selvsagt, når Emilie Ågheim Kalkenberg, som hun heter fullt og helt, står på start. Og det jo en som har vært som nummer 5 som best i verdenscupsammenheng, og som også ser en mulighet til å kunne ta en av disse 3 verdenscupplassene, men da må hun prestere. Det blir et viktig løp her i dag, og jeg tror dette betyr veldig mye for Emilie. Selvfølgelig hun har lyst på en av de plassene til verdenscupen, og da må hun prestere denne helgen her, så det blir viktig i dag, og spesielt for sin del, å treffe på skytinga. Siderovic går på Ola. Ja, gjør det, skyter raskt og veldig bra her. Fikk en bom på det første skuddet. Ja, fikk en bom først, ja. Jeg står på feil skive. Ja, men det ganske bra det, altså, ja, det bra, med en bom her i dag på stående. De kommer til å få se hver eksempler, holdt jeg på å si. Juni Arnekleiv gleder seg aller mest til fellesstarten i morgen. Hun litt den type løperen som liker at det litt kamp. At det litt skulder mot skulder. Vi ser om hun takler dagens sprint. Starter med 80 her. Eline Grue. Et par år siden tok et par NM-gull, Ola. Ja, gjorde det, og var veldig solid. Jeg studerer jo nå psykologi i Trondheim på helt i bor på Tynset, da, men jeg kjent på en god skytter, da, og på gode dager så jeg helt oppe der. Så Randby da, som holdt på å vinne langrenns-NM. 5 klassisk forrige sesong, bare Heidi Weng var foran med 2,7 sekunder. Litt fordel av forholdene, det må vi si at Randby hadde, men det var et dramatisk renn. Ja, Skogan starter med 3 første da. 8 sekunder bak. Midt i på andre. Midt i.
Ny treff. Ja, flott serie. Kontrollert og fin første serie. Så spørsmålet om det går fort nok. Har hun disponert kreftene på den måten i dag, tro? Det er Fullstenvik da, som også bra i gang her. Så får en hårfri bom høyre. Treff høyre. Ja, en runde. Det er veldig fine forhold. Ja, det er en bom der da. Det er ikke langt bak timen inn allikevel. Nå det Altar Tete med 3,4 sekunder. Er jo også en av de løperne som absolutt kan gå seg til en verdenscupplass. Det har hun jo bevis på sitt beste tidligere. Erdal en veldig god og stabil skiskytter som, ja, jeg har litt troa på Erdal i år. Her nede så står utøverne og gjør seg klar, og Ida Lien, du hutrer litt. Har vinteren kommet brått på? Vinen har i hvert fall kommet veldig brått på, men det jo egentlig ikke kaldt, det bare litt sur vind. Hva målet ditt i dag? Å gå fort på ski og treffe blinkene i vinden her. Skredet en kjempefin inngang her. Ja, veldig bra her, ja. Og ny treff CV. Får holde en kjempebom langt under. Og kant inn. Låg. Ja, det en bom da. For den tidligere barnestjernen, vi må nesten si det, var veldig god som veldig ung. Ja, helt suveren i sin klasse i mange år, og ja, så fikk det litt tungt. Ida Lien klar. Ja, har slitt ørlite med ryggen etter hun skulle prøve seg på snø. Hun avbrøt den siste samlingen på Beitostølen. Det var kanskje bilturen der som knakk i ryggen litt, men skal være greit nå, fått en hardøkt på snø. Ja, kjørte hardøkta og fungerte i hvert fall fysisk veldig bra. Ja, Ingrid Landmark Tannervold, hvordan har du det før første skirenn? Bra. Ja, jeg må bare få alle rutinene på plass. Det har gått som middels, men nå jeg her på start. Det bra. Ja. Hva målet? Følge planen min. Ja, det vanskelig å komme inn i rutinen igjen? Det har gått middels, sier hun. Da har humøret i behold da, på start. Ja, det bra. Nei, det litt vanskelig å liksom komme inn i konkurransesettinga. Det mange ting å huske på, så... Men nå står hun i hvert fall klar til start, så virker som alt har gått ganske greit nå. Ja, det får vi si. 3 verdenscupseiere forrige sesong her. Kosmina, som har for vane å vinne når det olympiske leker, men nå har det blitt 40 år da. Ja, han skyter som alt gjort, og langrennsformen betydelig bedre enn han var i fjor i hvert fall. Det det ingen tvil om. Ja, du pratet litt med Kosmina her om dagen. Ja, han var godt fornøyd med forberedelsene her Kosmin, med det hun har gjort, og det ingen tvil om at skytinga sitter som det vi gjorde i fjor, men ser i hvert fall helt annet drag i gåinga nå enn det var da. Tar tett med 5,4. Ja, hun så sprek ut på trening. Hun stoppet opp og spurte oss hvordan det hadde gått, og hun var ganske godt fornøyd. Så jeg tror at hun kommer til å ha en jevn formstigning utover sesongen, og kanskje spesielt neste år da, når det nærmer seg OL igjen. Da hun i rute som det hun pleier å gjøre. Ja, Kosmina Slovenia foran Øygard fra Skrautvoll. Første som straffer Øygard da ut fra liggende skyting. Nå skjøt en veldig rask serie da. Jeg er kjent for å være en rask skytter, og når det flytter for Kosmina, så det farlig. Løperne kommer susen her nå. Kan hende noen får en god rygg utover også. Når Øyen skulle mot målet, Marte Krokstad Johansen jo kjent for å være en veldig god skytter, så får vi se hvor hun fysisk her. Ja, Maren Hjelmseth Kirkeide, det blåser litt i det her. Hvordan synes du forholdene virker? Det blir spennende å se hvordan det blir når en kommer inn og skal skyte. Har du noen taktikk klar? Nei. Får bare se om jeg må skru, eller ja, hvordan det blir. Lykke til. Det har blåst verre der hun kommer fra et par ganger i oppveksten, så hun lar seg ikke skremme. 74. Erdal også inne her da. Ja, Erdal som gikk så bra, så nå den raskeste inngangen. 9,2 sekunder foran Skar, som den nest raskeste inngangen. Kontreflåg der. Ja, litt i. Ja, dette blir bra hvis hun treffer. Ja da, fullt hus. Aldeles strålende åpning. Utmerker seg i løypa så langt og skyter fullt hus på liggende. Det rett og slett lukter litt kontolagt av dette løpet så langt.
Og verdenscupåpning, men det er langt dit. Her var det en tredel ut her. Ja, så er det Emilie Kalkenberg også inne. Så er det vel Kirkehaug da, som får ryggen til Erdal ut. Det kan jo hjelpe begge to, kanskje. Absolutt, det er jo kjemperygg for Maren å henge på Erdal der nå, så de kan gå fort på den runden her. Ja, Kalkenberg skyter jo veldig raskt og bra her da, og flott serie. Ja, 15 sekunder inn bak Erdal, så kan det hun klarte å knappe inn litt på det, men ikke så veldig mye her på standplass. Så kommer Tandrevold, og se på klokka dere. Se på klokka, hun er 7,5 sekunder bak Erdal. Det var mer enn hva jeg hadde trodd, men Ingrid er nok opptatt av å få en god start og ha mye å gå på siste runden, så det kan jo være hun har disponert bra, men litt mer enn hva jeg hadde trodd. Ja, Karoline Knotten, som sammen med Tandrevold er forhåndskvalifisert til verdenscupen. Det er også Arne Klau da, som starter minutt bak. Det er en spennende løper på dagens ganske raske føre. Lotte Lie, som konkurrerer for Belgia. Kontra venstre der. Ganske god sesong i fjor, var vel 12.-plassen best i verdenscup. Ja, og bra fremgang i fjor også. Bytter bra her nå. Ja, fin serie. Ja, det er en lovende åpning av Lotte Lie. Ja, nesten kollisjon der, når Randi legger seg ned 18 sekunder bak fra Tønsberg-området. Søstra gikk jo på tidlig startnummer i dag. Det var jo 4 løpere fra klubben Ivrig i junior-VM-sammenheng forrige sesong. Ja, får litt mer vind. Ja, litt skifter litt helt her også. Men det begynner bra. Midt i. Midt i. Kontra venstre. Og treff venstre. Ja, litt omstendelig, men hun treffer, og det er jo det aller viktigste. Men det er nok en strafferunde opp til Erdal nå. Skogan er inne. Ja. Og er 13 sekunder bak. Bra i gang her, altså. Og bom venstre. Han treffer en runde totalt. Skal det faktisk bli vanskelig å straffe Skar for Skogan, selv bare med 1 runde på en vindfull dag. Her står sist startende. Dorothea Wier har jo 16 seire på øverste nivå, vunnet verdenscupen sammenlagt 2 ganger. 3 VM-gull, og 2 av dem på hjemmebane i Anterselva. Og der skal det altså arrangeres OL neste vinter. Men spørsmålet er hun vært motivert nok foran denne sesongen. Det kan vi kanskje få et svar på nå. Ja, spennende å se hva det har fått trent bra da. Så er Femstenvik ser vi i gang her. Det er bra. Ja, veldig bra. Og går lenge. Og bommer over. Ja, det var nok en bom for mye. Irriterende med den siste der. Virker som farten i løypa er helt grei. Etter trøbbelet med skulderen. Ida Lien. Da ser vi at Ida Lien er 18 sekunder bak. Det er en liten overraskelse, er det ikke det? Ja, det må det være. Ut fra det jeg trodde om hennes fysiske form. Hun er også på pallen i Holmenkollen i verdenscupen i fjor. Da brøt hun den barrieren. Hun er jo av de som går aller raskest når ting stemmer. Begynner bra. Bom høyre. Kanttreff låg. Og kant ut låg. Og midt i. 2 runder. Ja, det er jo farten i løypa og liggende skyting som er en styrke. Det ser ikke så lyst ut for Lien akkurat nå da, som konkurrerer om en verdenscupplass. Sukk skyter her. Se på inngangen, bare 2 tideler bak. Men så blir det 3 bom da. Ja. Så er det Tandrevold. 7,6 sekunder bak. Da har hun etablert seg på samme fart som Erdal cirka har siste halvdel av runden. Ja, får hvit vind, mer vind fra skrått venstre bakfra da. Bommer sjelden på liggen. Treff venstre. Midt i. Bom ned venstre. Ja, så kom det en bom. Midt i. Og treff ned venstre. En runde.
Det åpner jo litt opp her. Skal vi få en skrell i dette første rennet? Ja, Kosmin er ved gang på stående her. Ja, hun går fort. 6 sekunder foran Skar. Skyter jo veldig bra. A4 der. Så kom det en bom da på siste. Ja, men har jo litt tid på seg mot Skar. Det kan bli ganske jevnt det der. Er for øvrig 9 sekunder bak Erdal da, etter 3,7. Erdal starter 2 minutter bak, så det er ikke så lenge til vi skal ha Erdal til stående. Erdal har en kjempemulighet nå, sånn som ting har utviklet seg. Marte Krokstad Johansen har 34 sekunder bak. Hva skal vi si om det, Marte? Nei, det var jo litt for mye, men Marte er jo en veldig god skytter, så skyter hun raskt og godt som det hun pleier på både ligge og stående, så kan vi jo se henne helt oppi der. Vi er avhengig av en god skyting nå. Tiden går ut allerede der, altså. Det begynner i hvert fall bra, midt i. Treff låg. Og det ble treff av kant inn. Og låg treff. Marginene med seg, Marte Krokstad Johansen, og det trenger hun, altså, for jeg synes den klokka går fort i dag. Så kommer Maren Hjelmseth Kirkeide, som jo antagelig har gått sammen med Erdal. Er det Erdal inne der? Erdal inne, ja, på skive 20 der. Ja, det er helt avgjørende. Se på den inngangen. Ja, så begynner en bom her da. Må treffe nå. Og en bom langt opp venstre. Ja, skyter seg bort fra seieren der. Ja. Så bommes det her også. Ja, det gjør det. Han bommer under og høyre. 2 runder. Kosmin er 1 sekund foran, 1,3 foran Skar etter andre skyting. Jeg tror vi bare skal minne om de tidene litt her, for nå er det mange som bommer her, altså. Ja, Kalkeberg inne her da. Har selvfølgelig muligheten. Han får fine farrel nå. Nå er det bort mot helt vindstille. Ikke Erdal fikk ut inn i kreppen på stående. Begynner bra. Midt i. Ny treff. Midt i. Og en bom langt ned venstre. Det så trygt og greit ut til det siste skuddet. Jeg skulle akkurat å si det. Dette tror jeg er noe av det beste jeg har sett av Emilie på stående skyting. Hun var så bestemt og så klar, og så kom det en bom på slutten der som var... den var irriterende. Så er det Karoline Knotten. 23 sekunder bak inn, også for Knotten. Men hun skyter bra. Ja, skyter fullt, ja. Og skyter ganske raskt også, gjør hun ikke det da, med 24,7 på den serien. Karoline er en god skytter, og viser der at hun er sikkerheten selv når hun kommer på skytterbanen. Ja, og Erdal har jo skutt seg litt bort da på stående, så Knotten her med sin rutine, som sikkert fordeler kreftene ganske bra, har absolutt muligheten her, men jeg synes langrennsmessig de slipper mye, altså. Ja, så er Arnekleiv også på tur inn her da. Lotteli også, ser vi da. Klar her. Og så får en bom mot venstre. Midt i. Bra. Og kantreff inn høyre. Det er grei skyting det, totalt av Lotteli. Kosmina nå 5,6 foran Skar, så den øker med noen nødvendige sekunder. Arnekleiv bra i gang med 3-4 her nå, og fullt ut. Ja, det så ut som det der gikk unna, men også hun har sluppet 17 sekunder i løypa da på denne første runden. Da kan vi knappe inn litt på standplass her. Randby med en liten mulighet hvis hun fyller, og rask skyting. Ja, slutter bra her da. Ja, flott. Og så kom det en grov om venstre. Arnekleiv 16 sekunder bak, ut fra første skyting. Så må hun ut i runden her, altså. Ja, det siste skuddet så vrient for mange, og så er det jevnt her med Skar for Skoga 3. 10 deler bak. Tidlig har fått på at hun har gjort en god siste runde. Og vi er i gang. 17 sekunder bak Skar, så har tatt inn voldsomt på den siste runden. Fikk vi en bom venstre, og enda en bom venstre her. 2 runder.
Men hun går I hvert fall mye raskere enn flere av de norske landslagsjentene her på den første runden med skytingene. Var jo ikke virklasse. Det var uvant, rett og slett. Ja, og rapporterte jo. Se Femsteinevik da inn og tar tetten med 1,3 sekunder. Det en sterk avslutning av Femsteinevik, som måtte 2 ganger I runden under dette løpet. Hun har gått en voldsom siste runde. Ragnhild veldig god på siste runder, og viser det igjen at hun god når det gjelder. Når hun liksom må trø til, så har Ragnhild Femsteinevik noen krefter som hun klarer å hente ut. Jeg gikk 15 sekunder fortere enn Skogan, for eksempel, har den raskeste siste runden til nå, Femsteinevik. Det var virkelig... Ja, det var voldsomt. Saft over den siste runden. Har jo vært veldig solid frem til den skaden. Falkenberg. Opp her mot Skar ved 6,2. Var 10-deler bak. Skar I stad. Ut fra leggene. Da var hun 1,4 bak Kosmina. Og går mye fortere enn Kosmina nå. 7,9 foran. Det skal bli en klar ledelse I målet. Jo der 32 foran Femsteinevik da, for eksempel når Tandrevold skal inn til stående skyting. Snev av press på seg for stående her nå. Men med fullt hus her, Ola, så går dette bra. Ja da, det gjør det. Det ikke alltid hun skyter fullt hus da på stående. Hvordan forholdene her nå? Ja, det litt vind, men det var mer vind her akkurat 10 sekunder siden. Ja, vi gjorde et godt testløp her for noen dager siden. Det også Ida Lien også inn her samtidig da. Fortsatt så leder Kosmina ut. Det Kalkenberg som mest fornuftig å måle mot nå. Ja, Tandvold begynner bra. Litt I. Ny treff. Ja, flytter bra her nå. Ja da! Usedvanlig lovende av Ingrid Landmark Tandrevold. Ikke noen problemer på stående. Takler det der perfekt. Og har nå alle tiders mulighet til å ta dette hjem. Hvis hun har bra med krefter på tanken til en siste runde. Det pleier hun å ha. Så hun 8,5 foran Kosmina. Men da hun så mye som 9,9 foran Kalkenberg, for eksempel. Bra av Randby her også. Ja, det var 9,2 sekunder bak her. Viser litt den styrken som gjorde at hun overrasket I langrennsrennet. Det var jo strålende stafettmessig også under junior-VM I 8P I skiskyting forrige sesong. Her står Ragnhild Femsteinevik. Hva slags åpning ble dette? Det ble egentlig ganske bra. Litt sånn rufsete og stressende på skyting når det første rennet, men jeg var godt fornøyd egentlig. Vi har snakket mye om vind, og så det et del bom her I dag. Hva tror du det kommer av? Jeg tror det en blanding egentlig. Vinden var ikke så vanskelig, men det liksom nerve I tillegg, og ja, da blir det fort et par ekstra bom. Hvordan kjenner du å være ferdig med dette første rennet? Det var deilig å få litt sånn lett I skuldrene, og ja, deilig å være I gang. Marte Krogstad Johansen. Leverer en perfekt serie her da. Ja, skytemessig hun der hun skal. Ingen tvil om det. Men litt å gå på I løypa. Knote med brillene her også. Men der hun I gang. Ja, det blir drøye halvminuttet da, fram til Tandrevold. Så det Kalkenberg da, som virker å ha gått en veldig god siste runde. Skal ta en soleklar ledelse. Altså, jeg synes det store tidsforskjeller på de siste kilometerne av dagens løp. Og Kalkenberg har gått inspirert her. Og I nærheten av pallplass her, tror jeg, totalt sett. 31,9 foran.
Imponert over løpet til Emilie i dag. Hun har virkelig ser ut som hun sprudler over energi og krefter og leverer stabilt og godt på skyttebanen. Så et kjempebra løp av Emilie i dag. Raskeste siste runde til nå, Ola. 1,4 foran Femsteinevik. Ja, veldig bra. Det virker til å være i god form her i det knotten. Da svinger inn det her. Ja, 9,6 foran Tandrevold, som skjøt fullt. Da er det bare én ting som gjelder. Jeg ser at du får litt vind da. Vi ser på håret. Det blaffer ganske bra. Litt mer vind her nå. Men det er offensivt bra førsteskudd her. Bom til venstre. Ja, da tror jeg seieren røk. Og da er det i hvert fall ute. Ja, det er det. Sjekk litt mer vind i kroppen, og det gjør at det blir 3 runder her. Ja, var litt oppgitt for siste skuddet, men det er satt. Ja, takler ikke det 100%. Tandrevold mot Kalkenberg. Skal vi få målt litt hvor fort dette går i løypa? Hadde 9,9, øker til 11,6. Ingrid ser sterk ut her nå, og jeg må bare si at den stående skytingen hun leverte der, den var så sikker og så god. Så dette her blir en spennende sesong for Ingrid, tror jeg. Her står Emilie Kalkenberg, som gikk en gnistrende siste runde. Hvordan var dette, Emilie? Jeg er fornøyd med disponeringen. Jeg hadde litt mer på siste runde enn jeg trodde. Men ja, det er første rennet. Man må lære litt av det. Og greit gjennomført på skytebanen, men siste skudd er jo det man ikke skal på med, så det svidd litt, ja. Ja, hadde ikke skutt den siste bommen der, så skulle Tandrevold virkelig ha gravd i kjelleren her på siste runde. Randby har gått seg fint inn da. 16,5 sekunder bak er også hun. En fin siste runde. Taper bare litt over 5 sekunder der. Ja, dette er ikke, det er Arne Kleiv og ikke Virer. Nei, Arne Kleiv er ikke bra heller. Hun har sjansen. For 2 runder da. Uffa meg. Det var litt dårlig stående da, av Knotten og Arne Kleiv her. Ja, de fikk jo litt mer vind, men må bare se det at de fikk vind i kroppen. De andre har vært litt heldigere. Det er sånn som kan skje. I morgen er det fellesstart her. Da kan det bli likere forhold. Dorothea Virer på vei inn her med 2 bom på liggende. Ja, det er unormalt da. Vi gir en kjempegrov bom og en hårpinne en da. Mulig vurderte litt feil på inne, men sjelden hun mister så. Avsluttet jo forrige sesong veldig tidlig. Var helt ute av det. Han var jo syk i hele perioden oppkjøring gjennom sesongen, men har jo da fått trent bra etter at hun var i Paris-OL og jobbet der i 3 uker, men har ikke vært syk. Klarte å si til meg. Det er første gang jeg har hørt noe år fra Virer. De fleste som jobbet for TV-stasjoner under Paris-OL har hatt formstigning etterpå, det kan jeg få si. Det skal ikke mye til. Det stemmer, Jan Post. Du har jo hatt veldig formstigning. Ja, Virer. Begynner bra. Ja, perfekt. Midt i. Ja, skyter jo bra her da. Se på det. Oi, så kom det bom der også. Mangler litt på skjøtteformen da. Ja, holdt på å ta fram et godt gammelt uttrykk, gammel lik seg, men det sleit seg det på siste skuddet også for Virer. Det virker som hun er såpass i drag i år at hun kan finne på mer morsomme ting enn i fjor. Ja, jeg synes det var mye mer trøkk i gåinga nå enn det jeg så hele fjor da. Mer inspirert også. Tandrevold mot Kalkenberg. Det virker som det er kampen om seieren. Og Tandrevold har altså hatt bra kontroll. Hadde 11,6 sekunder på seg. Og virker å innfri i starten denne sesongen. Gå på seg litt selvtillit. Vi skulle gjerne tatt kontroll C på den siste stående der. Og så kunne vi trykket kontroll V under VM i Lenzerheide. For det var aldeles strålende. Kanskje en dag på det jevne i løypa, men takler vindforholdene, takler denne sesongstarten strålende, og det blir antagelig seier, slik hun liker Ingrid Landmark Tandrevold. Hvis vi ser på den siste runden, så har hun også beste siste runde da, 2,2 sekunder foran Kalkenberg. Det var jo bra disponert løp da, det var litt kontrollert første runde, og så har det gått fortere og fortere. Jeg tror det er veldig smart i sesongåpninga og heller åpne litt rolig, sånn at du har mer krefter å spe på med etter hvert. Det kan bli brutalt i løypene her hvis du åpner litt for hardt. Det er noen heftige bakker som skal klatres. Ja, jeg har sett for eksempel Kosmina taper voldsomt på denne siste runden. Det kan jo selvfølgelig vært fall eller andre ting vi
ikke vet om også, men det en ganske enkelt trasé med tanke på å unngå å falle. Det ingen krevende svinger. Idalien, 2 på stående. Det ikke unormalt, det var de 2 på liggende som ødela. Da har det ikke gått 100% i løypa, så spørs det hvor motivert hun har vært. Men hun må jo rett og slett gjøre en kanon fellesstart i morgen nå, for å komme seg til verdenscupåpningen. Ja, må i hvert fall på pallen da, minst. Og helst, kanskje aller helst for å vinne også. Nok litt frustrerende dette her. Og langt unna det hun drømte om på start. Nå håper jeg Ida bare kommer hjem og glemmer dette løpet fortest mulig, sånn at hun skikkelig klar til fellesstarten i morgen. Det trenger hun å ha masse energi til det løpet der. Hun nok blant de som har gått minst hardt på snø da. Så det kan hun trengte denne her. Kommer Marte Krogstad Johansen gjennom den siste svingen. Og cirka minutt tilbake her. Kjemper mot Torjussen, 19-åringen. De har jo 0-0 begge to. Tar den med noen sekunder. Da har vi en 19-åring som matcher en av de etablerte her tempomessig. Det morsomt. Jeg synes Torjussen var levert et også veldig bra løp da, og ikke minst Randby var jo, Jon Østad Randby jo et kjempeløp også. Ja, det får vi virkelig si. På 3. plass så langt. Sammen med Kalkenberg og Femsteinvik så de nå langt fremme i køen da, om de 3 ledige plassene. Men det skal gås et renn til. Olav Smørdal Botten har fanklubben her. Gått gjetord om hans form i høst, som ble forstyrret litt av covid på den siste høydesamlingen. Hvordan synes du dette ble da? Jeg må puste litt, jeg tror. Jeg kjenner at jeg ikke har hatt så mange gjennomkjøringer enda, og at det blir skikkelig seigt ute der. Det liksom ikke noe frekvens, så det blir veldig seigt. Jeg litt usikker om jeg tar riktig vindvurdering på liggende der, fordi det kommer litt mer vind bak. Så får jeg høre med Patrick, men jeg ikke fornøyd, det jeg ikke. Hvordan vurderer du nå sjansen til å få gå verdenscup, og det skal gå sånn fellesstart i morgen? Hvordan bør du løse den da, tenker du? Jeg håper jo at jeg hadde hjulpet med en gjennomkjøring, og at jeg kanskje litt piggere i morgen. Sjansen på verdenscup nok litt liten nå, men det en dag i morgen, så jeg må bare gjøre det beste der. Hvor lett det å liksom komme seg videre? Nei, det såpass tidlig sesong enda, så bare se på det som en dårlig dag på jobben, og så prøve på igjen i morgen. Det var en del bom i dag, litt mer enn vi hadde trodd. Hvordan var det å skyte? Det var overkommelig å skyte. Det jo mange som har skutt veldig bra i dag, så det ikke umulig, men det litt vanskeligere enn det har vært på treningsdagen, det det. Så kommer Kirkeide inn her og slår Lien med 6 tideler. De har like mange bom. Det har vært en ganske lik dag for de to, som hadde mye større forhåpninger. Og så kommer Knotten. Da blir det over 1,5 minutt fra meg. Ikke inn topp 20, etter at hun fikk litt seige forhold. Mye vind på siste stående. Får høre etter hvert hvordan hun opplevde den serien der. Men det står nok litt bedre til hos Knotten enn resultatet kan tyde på. Vi har sett henne blidere, Marte. Ja, det jo klart at det ikke motiverende å gå ut på en siste runde etter å ha bommet 3 på stående, og det tror jeg nok Karoline kjenner litt på i dag. Men det så ut som det blåste ganske mye. Jeg selv spent på å høre hva opplevelsene var hos hun selv om den stående skytinga. Hun jo enormt sliten i vår. Kanskje mer sliten enn hun skjønte selv, og brukt litt tid på å hente seg inn før hun kunne starte en ny treningssesong. Arne Kleiv da. Ikke den råeste dagen i løypa heller for Arne Kleiv. Det har vært litt betenkelig den langrennsformen på en del av disse her, Marte, men det kan hende den trenger en gjennomkjøring, kan levere der i morgen, men dette holder ikke mål i verdenscup, altså. De må et knepp opp til verdenscupen, så
Jeg får håpe at de har mer å gå på. Det jo noen av de som leverer veldig bra i løypa, og noen har jo mye mer å gå på, så det blir spennende allerede i morgen, tenker jeg, om det var denne her sprinten i dag de trengte. 1,53 bak. Vi har sett en mer inspirert Arne Kleiv som gir mer enn på de siste 100 meterne her. Altså. Det var litt med på treningsfart her. Og Dorothea Wierer der først på oppløpet her, og med 3 bom så hun 1,08 bak. Litt spennende å se på langrennstiden. Hun da halvminuttet bak Tandrevold i løypa, Ola. Ja, det veldig positivt. For meg nesten litt overraskende at hun såpass sterk. Og jeg skjønte på det jeg pratet med at uten noe særlig sykdom, at hun var nok fått gjort en veldig, veldig god jobb i høst. Og taper 21 sekunder på siste runden, så de 2 første rundene taper hun ikke mye til Tandrevold i løypa. Så får vi se om hun får orden på skytingen etter hvert. Det gjør han nok helt sikkert. Plutselig har Italia 2 i toppen igjen. Lisa Vitozzi, verdenscupvinneren, ikke her på Sjusjøen i år, slik hun var i fjor. Tandrevold vinner foran Kalkenberg og Randby. Kosmina, 40-åringen på 4. plass. Femsteinevik, den beste av de som skjøt 2 runder. Skar, den første med 0 bak navnet sitt. Vi har fått en åpen konkurranse, vil jeg si, om verdenscupplassene her. Det noen landslagsløpere som må gå i seg selv og levere noe helt annet. I morgen skal de få gå verdenscupåpning. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, og Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Randby da. Tatt enda et steg, kan det virke som, etter en fin fjorårssesong, hvor hun hadde 2 medaljer i junior-VM i stafett-sammenheng. Kalkenberg, bra med press på seg før denne sesongstarten. Andreplass her etter et positivt langrenn. Vinneren Ingrid Landmark Tandrevold. Den store stjernen leverer fra første stund. Først og fremst denne stående skyttingen som imponerte, og som ga henne seieren. Og uten fullt hus der i dag, så skulle hun sannelig blitt svett på siste runden hvis dette skulle gått. En fin sesongstart, og forholdene bedre enn man kanskje kunne frykte i morgentimen, da reklameplakatene føk her, gjerdene veltet, og alt så litt dystert ut. Så var det selvfølgelig litt ujevne forhold, men ikke verre enn det man må leve med i en utendørsidrett. Mye nerver denne dagen. Noen går glade og fornøyde hjem, andre har fått noe å tenke på. Da vel alt som normalt. Ja, det hadde vært sånn. Jeg prøvde å søke kantene, men så ble det en hoppbakke. Ja, så da var det vanskelig å treffe. Jeg følte liksom det var sånn hinderløype. Men det var gøy, da. Fagpraten, den i gang, og den skal vi snart få ta del i, tror jeg. Ja, det var gøy. Det ikke det sånn... Det kanskje ikke fagprat at det var gøy, men det jo et bra ord for å beskrive dagen, Ingrid Landmark Tandrevold. Hvordan det å starte sesongen på denne måten? Ja, det var veldig gøy. Det var det beste ordet jeg hadde. Det var
som vanlig utrolig tungt. Kom litt nærmere, Marte, så får vi enda penere bilder av deg på denne morsomme dagen. Hei, Ingrid heter jeg, ikke sant? Ja, som vanlig veldig tungt å gå første rennet. Det er ikke som på trening. Det er mye tyngre. Men det var også veldig gøy å komme i gang, da. Ja, hvordan er det liksom når man ikke helt vet? Ja, av og til så føler jeg at man står før sesongen, og så er man liksom alltid liksom litt i tvil, og så er det jo lett å tenke sånn, men det er jo bare å sjekke liksom, om man har testet bra, eller liksom, sånn, nå er det jo veldig løpebølge, og det er jo veldig målbart, men skiskyting er ikke målbart på samme måte. Vi går på rulleski, og så komme over på ski. Skyte i konkurranse er noe annet enn å skyte på trening, så ja, man er skikkelig spent. Og nå sitter du med svarene, og da er det gøy som er det beste ordet. Når man er sliten så er det vanskelig å finne ordene, synes jeg, men det er gøy. Nå har vi puttet utrolig mye trening inn i banken, og så må man etter hvert prøve å ta det ut igjen, og da håper man jo å få tilbake med renter og renters rente og alt som er egentlig, så det håper jeg å få til utover vinteren. Kommer litt rar bom i dag? Ja, på liggende. Ja, jeg ble overrasket selv. Jeg er jo vant til å se at det står igjen en del blinker, men det pleier å være på stående skyting, så jeg prøvde å tenke den ned på en måte, men det funket ikke. Jeg stirret ekstra lenge på den. Men jeg får se det, hvordan det så ut. Kommentatoren sa jeg pleier jo aldri å bomme på liggende, Ingrid, og så kom ja, det er alltid da man bommer. Så jeg ser er den bekymringsrinka i pannen min som kommer hver gang jeg konsentrerer meg. Den kommer mer og mer i morgen, altså, men det satser på at det var jeg som ser det. Eller nå begynner jo alle å se på det da, siden jeg sa det, men ja. Men det var overraskende dette her, for deg jo. Ja, absolutt, og jeg så litt molefonken ut da jeg var på vei ut, men det er egentlig, altså, ja, for min del som er så heldig at jeg har tatt ut i verdenscupen, så handler det her å løpe om å prøve liksom virkelig å jobbe inn detaljene, og jeg ser jo at blinken ikke går ned av seg selv på liggende heller, så det viser bare at man må ha full fokus. Hva likte det du så Ingrid i dag, Marte? Jeg likte, som jeg sa til Ingrid i stad, spesielt ståendeskytinga. Det var en utrolig god og stabil ståendeskyting, og du kan liksom se det litt på selvtilliten i det de går inn på matta. At når Ingrid gikk inn på matta, ja, så du at du hadde bestemt seg at de blinkene de skulle ned, og det var skikkelig godt å se. Takk. Leste du det riktig? Ja. Hadde du bestemt deg? Jeg hadde bestemt meg. Og jeg har, selv om det ikke alltid ser sånn ut, så jobber jeg utrolig hardt for å få ned de blinkene på stående. Både liksom på trening og mentalt. Og for min del så er det ofte at jeg kan begynne å tenke og analysere og litt mye underveis, og det er lett å gjøre hvis man stopper opp og begynner å tvile. Da kommer liksom alle tankene, så alltid må man bare bestemme seg og så legge refleksjonen til etterpå da, ja. Og så er det fellesstarter i morgen, Ingrid. Hva slags følelse tar du med deg inn i den på denne første helga? Det tror jeg blir bra. Det blir spennende å se hvordan kroppen restuderer i dag, og så håper jeg vi får en skikkelig god konkurranse i morgen. Jeg har ikke fått finstudert resultatlista, men vi var 94 jenter i start i dag, og det er et kjempehøyt nivå, så det er veldig, veldig kult å være kvinnelig skiskytter i Norge, altså. Men vinden, ja. Hvordan var den? Det må være da vi var her nede i morges og alle reklameskiltene hadde blåst over. Jeg synes de gjorde en kjempejobb med å utsette konkurransen, og løypene var overraskende bra ut fra hva man kunne frykte, så jeg er veldig imponert over hva de har fått til her i dag. Og vi er imponert av deg. Takk. Det er vi også av Emilie Kalkenberg, som da er en av de som tar godt vare på sjansen fra start her og leverer et godt løp. Nå har du fått deg, eller klær og summa litt, Emilie. Hvor viktig er det å få starte med et sånt løp? Veldig viktig. Det er 3 ledige plasser til verdenscup, og det er jo det som er målet. Det er jo ikke til å legge skjul på. Da å starte med et sånt løp, det er veldig godt å se at man kan klare det på en god dag. Hvordan ser du på sjansene dine for å få pakke bagen til Kontiolahti nå? Det er et steg nærmere i hvert fall, men det er bare halvveis. Det er et nytt løp som skal gjennomføres i morgen, men jeg får ta med meg litt shortlist fra løpet i dag og prøve å sette ihop et bra løp i morgen. Hva bør gi Kalkenberg selvtillit etter i dag, Marte? Jeg synes hele løpet, disponeringa, skytinga, hele totalpakka, det var et veldig solid, godt gjennomført løp og en veldig bra start på sesongen, så her kan du bare bygge videre, og håper du tar med deg litt ekstra selvtillit til fellesstarten i morgen. Jo, takk. Skal prøve på det. Hjelp når du sier det, da bør du det.
Men det var den siste bommen da. Ja. Den hadde du vunnet uten. Ja. Nei, det var surt. Jeg kjente bare... Orker du å se på den, eller? Ja. Vi tvinger deg nå. Nei, jeg kjempet hardt for de 4 første, så å slippe det siste, det var unødvendig, men ja. Det er jo et evig issue, det siste skuddet. Man tenker liksom man ikke skal safe det for mye, men så skal man jo i hvert fall ikke slippe det heller, sånn som jeg gjorde der, så finne en balansegang til morgen hadde jo gjort seg. Hva tenkte du når du så at den ikke gikk ned? Jeg kjente det før jeg på en måte fikk svaret, så ja, jeg var sånn, det var det siste skuddet. Jeg blir å få høre det når jeg kommer i mål, men ja, totalt sett så prøvde jeg å gjøre opp for det på siste runden og gå litt ekstra på da, så ja, en grei start, men får prøve å unngå å slippe flere siste skudd med det første i hvert fall. Og dette her ser vi jo gang på gang. De siste skuddet er jo per definisjon ikke noe vanskeligere enn det første skuddet, men så er det jo det allikevel. Hvordan er det? Nei, altså... Det var litt jobbing på hvert skudd i dag, og jeg sto egentlig i det på en måte, men man er jo sliten når man kommer inn på skytebanen, og så må vi stå der og konsentrere seg så hardt, så det er jo på en måte det siste skuddet som blir litt ekstra hardt å konsentrere seg på, og ja. Men vi har jo trenet mye på det, så det burde jo sett, men i dag gjorde du ikke det da. Sånn er det. Gratulerer allikevel med en veldig, veldig god start, Emilie. Jo, takk for det. Og det samme kan vi si om Gro Randby, som etter hvert skal komme inn til oss her. Ja, slenger fra seg bananen og skjønner at nå skal vi snakke. Oi, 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 det er glatt. Det er ikke så mye vind akkurat nå, men glatt er det. Men for en start! Ja, det var veldig gøy. Ja, all grunn til å ta på seg litt glitter for det her. Ja, det funket visst det i dag, altså. Hvordan har du forberedt deg til det her? Fordi vi vet jo at det er veldig, veldig mange som har lyst til å vise seg fram på en sånn dag. Ja, det er sant. Nei, jeg har egentlig bare hatt en veldig god sesongoppkjøring og prøvd å holde nervene i sjakk, egentlig. Så det har vært god stemning i laget, og jeg har egentlig hatt ganske lave skuldre, så bare gleder meg egentlig til å gå. Og lave skuldre kan du vel ha nå, Marte? Absolutt. Altså, dette var et kjempeimponerende løp, og kliner til her med bra fart i løypa, god skyting, og for et kjempebra resultat. Det er veldig imponert, og en veldig god start på denne sesongen. Ja, veldig. Har du sett for deg det her før når du våkna i dag på morgenen? På ingen måte i dag tidlig, faktisk. Nei, jeg har egentlig hatt litt menssmerter og litt vondt i magen i dag tidlig. Så nei, det er veldig kult at det funket så bra. Så nydelig. Da er det jo bare å bygge videre på den selvtilliten på den fellesstarten i morgen da. Ja, det er planen det. Hvor viktig er det å ta med seg en sånn selvtillit? Nei, jeg har jo ikke vært i denne posisjonen før da, så jeg håper at det kan være med å bygge bra selvtillit fremover, og at man kan prøve å kose seg og ha det gøy. Hvor avgjørende er selvfølelsen før man stiller til start på en fellesstart, Marte? Veldig viktig, fordi på skytinga, alle som er her i dag er gode skyttere, men det som avgjør er den selvtilliten inn på skytematta, og du ser på utøvere når de kommer der med høy selvtillit, eller om man nøler litt, og det er forskjellen på treff og bom, så dra med seg litt ekstra selvtillit inn både i morgen og resten av sesongen, det er bra. Blir glitter i morgen også, eller? Ja, kanskje. Jeg kan ikke bruke opp heller, da. Man må liksom spare det litt. Gratulerer igjen. Tusen takk. Ja, det var Gro Randby som hadde all grunn til å være fornøyd. Like fornøyde er det nok ikke alle som er. Står her og vinker litt, for jeg ser både Juni Arnekleiv og Marit Ishold Skogan. Juni Arnekleiv, som da pleier å være veldig selvsikker og ha en god følelse. Ja, hun tar sjansen på å liste seg bort hit. Hva skal vi si om starten, Juni? Nei, den kan vi bare glemme egentlig. Ja. Det var bra liggende skyting. Ja. Men hva skjedde på stå? Nei, på stå så... Nei, det var vel litt vind og litt nerver og litt alt egentlig. Jeg vet ikke helt hvor jeg skjer. Akkurat nå så husker jeg ikke hvordan det gikk, men det var 80% i krevende forhold, så sånn totalt sett på skyting så var det helt ok. Ja. Og disse 2 bommene, hva gjør de med deg? Er det noe du liksom... Du er jo flink til å legge ting bak deg. Du har jo sagt at gullfiskhukommelsen er en av dine beste egenskaper. Nei, jeg er god til å glemme ting, så det var litt tungt å gå rundt i strafferunda der i motvind i alle retninger, og så blir utgangsbakken litt tyngre etter strafferunder. Men ja, det kommer en dag i morgen, det er fellesstart som er morsomst. Vi gleder oss til å se deg der, Juni.
Vi skal se om vi også klarer å lure til oss Marit Ishold Skogan. Det er jo da sånn at dette er pliktoppfyllende jenter som da steller seg pent i kø når de skal nå, og det er jo en egenskap i utgangspunktet verdsetter. Vi hadde jo håpet vi skulle klare å snike de til oss. Nå ser jeg faktisk ikke Marit her. Men det var jo en del som ikke har grunn til å være så fornøyd som Randby for eksempel. Arne Kleiv heller ikke fornøyd i dag. Nei, det var... Noen hadde kanskje ønsket litt bedre fart i sporet, men sånn som Juni og Knotten kanskje ble litt overrasket over skytinga. Da kom hun på intervju, vet du. Ja, da kom Skogan, vet du. Her er Marit Ishold Skogan på plass. Det startet bra, men så kom det en bom da på å stå der. Ja, det kom en bom. Uheldigvis, men vet du hva, jeg er fornøyd, jeg. Du er det? Så bra. Ja, jeg har klart å gjennomføre arbeidsoppgavene mine, og gjorde egentlig alt som jeg hadde planlagt på forhånd. Og da kan jeg liksom ikke si noe annet at jeg må være fornøyd, og så kom det en bom, men kanskje neste gang så treffer jeg. Må jo alltid ha noe å jobbe mot, ikke sant? Du sa det at vi har jo trent for det her kjempelenge, og vi vet jo hva vi skal, men likevel så er det masse nerver knyttet til det her, og nå er det liksom overstått. Hvordan er det å bare ha det bak seg? Det er faktisk utrolig herlig, og jeg sa det faktisk til meg selv på første runden allerede, at ok, om et kvarter da er jeg ferdig. Så jeg må bare komme meg gjennom det her, og så kan jeg senke skuldrene og heller kose meg kanskje litt mer i morgen. Ikke at jeg koser meg masse i dag, altså. Men det er noe med det at han må bare bli litt ferdig med det første rennet, og så får han bare nyte det som kommer etterpå. Ja. Check, første, ferdig. Check, absolutt. Pallen den fylles opp den her på Natterud-stilen. Kalkenberg opp på andreplass da, mens Randby allerede står oppe på pallen. Randby som nok er den største overraskelsen her. At Ingrid Landmark Tandvold vinner, det overrasker neppe noen. Og så hørte vi at hun synes det var litt seit i løypa, Ola. Det er ikke 100% sikkert at det holdt mot samtlige franske løpere dette her, så det er bra at hun har litt å gå på. Ja, veldig bra at hun har det, men det vi skal ta med, så jeg synes det var veldig flott og moro å se den stålskytingen. Fortsetter det der, da er jeg ikke det engste hverken fysisk form eller andre. Da blir det mange toppløp av Tandrevold i år. Ja, det er klart det viktigste å gjøre det akkurat det samme som i dag, under maksimalt press. Kosmina da, 40 år, det biter ikke på. Nei, jeg må si det var imponerende det hun leverte. Det var litt sånn halvtrent Kosmina vi så i fjor, mens i år er det noe tydelig fått fungert bra det treningsarbeidet lagt ned. Ja, sleit litt på siste runden Kosmina, men når han kommer til mesterskap, da sitter også den. Ja, det vet vi. Femsteinvik er med i kampen om en verdenscupplass. Det må jo være veldig positivt etter den må si dramatikken på siste høyde der, hvor hun går i bakken på rulleski. Absolutt. Men det er godt gjort, og det var helt på nippet som går her i dag. Så klart, hun slet litt på trening i går med å sette korsvei skuldra, så det er mesterlig gjort. Og Skar da, Siri Galtung Skar på 6. plass fra start nummer 13. Det er høyere enn forventet i dag tidlig. Ja, helt klart. Det er moro. Det er en god del teamløpere som er oppe her, da, så det synes jeg er jo kjempefint. Kvinnesprint, den er over. Ingrid Landmark Tandvold tok den, og som dere ser så er det ikke lenge til. Det er Johannes Tingnesbø og guttas tur. 13.50 smeller startskuddet, og da får vi se verdens beste skiskytter. Hvordan blir det? Det blir veldig gøy. Jeg gleder meg. Vi får se Johannes Tingnesbø og alle de andre som skal prøve å jakte han, og det er ikke få. Det er ganske mange. Vi har et rekruttlag som er veldig gira på å vise seg fram her i dag, så jeg tror det kan bli spennende fra start til slutt. Ja, det er mange som har lyst til å vise at Johannes Tingnesbø ikke er den eneste det handler om. 6 rekruttgutter kjemper om å få gå verdenscup i Kontiolahti, og de gir alt når vi er tilbake her klokka 13.50. Da smeller startskuddet for gutta. Men nå skal vi til Bergen og toppserie Brann Arna Bjørnar.